3, 2, 1, velkommen til Nordpodden. Takk for det. Andreas Møller. Stemmer. Stemmer, stemmer. Du advokat, gründer, strongman. Du har jo vært på pallen i løftet tunge ting rundt omkring I Europa. Og ikke minst så har du den gründerbiten av det, at du har startet eget advokathus eller kontor. Og samt at du driver da med eiendom. Dette kan bli spennende. Her det vitt spekter. Masse å prate om. Ja. Bare holde på at det blir nei. Ja, så bra. Hvordan livet? Det ordentligt. Det bra. Nå det sol og sommer. Jeg har fått en uke ferie. Det ikke alltid jeg får det. Det ikke hvert år jeg får ferie. Så det, som jeg pleier å si sånn spøkvild, at ferie det for kommunister og offentlige ansatte. Ja, ja. Men jeg begynte å få litt sans for konseptet. Så henne tar noen dager fri I romhjulet. Nå har jeg sannelig tatt en uke nå I Spania, det var ikke så dumt det, altså. Det var ikke så dumt? Nei. Fikk du kjøre til litt alkohol og verteklovn, eller? Nå jeg avholdsmann, så det ble ikke noe alkohol på meg. Avholdsmann? Jeg har faktisk aldri fått sansen for smaken. Jeg synes vin, det smaker eddik, ja. Og øl, det smaker øl. Jeg skal jo liksom drikke litt sånn I tenårene før man lærer seg å like smaken, ikke sant? Ja, ja, du må vende deg til det. Jeg kom liksom aldri, jeg driver med idrett I alle årene. Det var kamper hver helg, og liksom aldri noen tidsrom hvor det passet liksom å sette seg ned og jobbe med den øldrikken for å lære seg like smaken, så... Du blir jo ikke alkoholiker av deg selv, du må legge deg ned I jobb. Nei, ja, det det. Skal litt, hvis du liksom skal komme opp på det elitenivået da, hvor du bare hiver ned på bar vodka rett fra flaska, så skal du jo ha drikke litt først, ja. Det krever trening. Nei, jeg kom aldri ned på juniornivå en gang. Selv det å drikke en pils, det får jeg ikke til, altså. Det er noe jeg kan se opp til. Jeg kunne absolutt tenkt meg å liksom vært ferdig totalt med alkohol og fjernet det behovet. For det kommer, altså, ja, nå du advokat, så vi kan jo sikkert diskutere det her, men kommer noen gode argumenter, hvorfor det, altså, hva gagner det deg I livet da, med å drikke? Så jeg har en gründer en som har gjort det veldig, veldig bra, utleiemarked og sånne ting. Og han sier at du kommer deg på 90-95% i forretningsverden, og de siste 5-10% det da du begynner å cashe inn, og dem når du ikke hvis du skal ut og drikke med kompiser og ordne og styre, for du får for mange nededager, og der det de siste prosentene som gjør at du lykkes. Så han sier deg bare, hvis du bare fjerner alkoholen helt I august, så du der. For du har alt det andre, men du har ikke lagt ned de siste 5%. Det siste lille offret? Ja, men jeg tror det sånn, altså... Jeg en utadvent fyr, jeg føler ikke at jeg som trenger å drikke for å være med da. Men jeg skjønner hvis folk innadvente og de trenger å mykne opp litt, så kan jeg jo se at det kan ha en effekt der, særlig for yngre. Og veldig mange har jo mye kos, det jo så mye kos I god vin for de som liker det. Jeg har jo kamerater som veldig glad I vinsmaking, og for dem så det... Pissprat. Men hobby? Det jo alkohol du bare ute etter, altså. Ja, mulig. Altså, jeg skal møte han ene. For han, på tirsdag, han var veldig opptatt av hvor skal vi spise seg. Han var veldig opptatt av vinkart og sånne ting. Så det gjør jeg blank F I, men for all del koser deg med det, du. Der har jeg I hvert fall vært ærlig, da. Jeg drekk for rusen. That's du gjør det, ja. Ja. Nei, for det noe som mange drikker jo for kosen. Og piss. Det, jeg tror ikke noe på det, for så godt ikke vin, altså. Jeg synes ikke det godt I hele tatt, men jeg har full forståelse og respekt for at andre kan kose seg, men det ikke noe gærent til det, bare at jeg synes det smaker helt for jævlig. Du har jo en sånn Carlsberg alkoholfri pils. Ja, men den smaker jo fortsatt pils. Ja, men, så hvis den smaker, så den kan jeg drikke og synes smaker godt, men jeg får ikke den bøssen, og ergo så det ikke så interessant, ikke? Så jeg kan ikke sitte her og si at fy faen, en kald pils det det beste hele sommeren. Da kan jeg drikke den uten alkohol, jeg får smake omtrent det samme. Og I hvert fall litt ut på kvelden, så kjenner du I hvert fall ikke forskjell. Så nei, det veldig kult. Det kult å høre folk som har tatt det valget, og så bare koblet deg ut, det fett. Ja, det liksom å sitte og tvinge I meg. Eller, nei. Det jo hele poenget borte. Da gir jeg blaffen I det. Ja. Så det ikke noe, jeg har ikke noe sånn problematisk forhold til, eller at det som noe, som andre må kose seg så mye de vil. Det bare... Det noen folk liker ikke kaffe, hvorfor skal du da tvinge deg kaffe? Ikke sant? Det blir samme. For meg så blir det samme. Ja. Jeg ble trua på julingen, så jeg begynte å drikke kaffe, så jeg begynte. Ikke sant? Ja, nei, heldigvis ingen som har trua meg med vold til å drikke øl. Jeg begynte å jobbe på havet da jeg var 15-16, okay. Og det var ikke tema. Altså, du går ikke med ryggsekk inn I båten når du skal til havs. Okay. Det dårlig lykke. Du skal ha en bag. Eller ja, det mye som overtro I den. Og så drikker du kaffe sammen med gutta, ferdig snakket. Så jeg måtte liksom bløte opp med litt melk og sånt til å begynne, men det var ikke tema, liksom. Det ingen som tog ikke kaptein.
Det var bare å drikke kaffe. Sånn var det bare, ja. Nei, jeg drakk litt. Jeg drakk egentlig ikke noe kaffe heller, men så jobbet jeg et år oppe i Finnmark, og i mørketida der. Ja. I mørketida der, så da måtte jeg ha et eller annet for å våkne, altså. Ja, ja. Det var sterke lysstoffrør på kontoret, men jeg måtte ha et eller annet. Da lærte jeg meg å drikke kaffe. Det var rett og slett et fysiologisk behov som ja. Følge av total mangel på dagslys. Men mørketida er ganske røv. Ja, men det var jo litt spennende egentlig å oppleve det også. Så det er ikke alle som har opplevd mørketid eller at det snør i juni for eksempel. Det er ikke alle forunt å få med seg de erfaringene her, så det var et det var et fint år. Ja. Desto fetere med middagssola da. Ja, ikke sant? Den er spesiell. Det, ja. Du ser folk at du går liksom med barnevogn ut etter veien som klokka to på natta og går tur. Altså, det er jo helt døgnville. Ja, nei, det var spennende, så det var anbefaler alle å prøve det. Mm. Bo et år i et annet miljø, så jeg bodde jo i Lakselv, halvannen time cirka kjøring nord for Karasjok. Ja. Så når Karasjok blir sånn søringssted, da vet du at da har du kommet langt nord. Ja, da har du kommet langt nord. Da, ja, du kommer jo ikke særlig lenger, det er jo røst, så det er voldsomt, ja. Nei, altså det var spennende år. Stilig. Du... Jurist, advokat, hvordan drog dette veien? Du ser jo ikke ut som en sånn typisk nerd da, ikke sant? Nei, jeg får høre det da, så jeg velger å ta det som en kompliment, ja, kanskje. Ja, det tror jeg derfor så det. Ja. Nei, det er veldig mange som er gode i golf i advokatyrket, men noen må jo da ta på seg ansvaret for å få noen anstendige løfteresultater da. Flytte litt lastebiler og hjul. Flytte, ikke sant? Hvem skal dra den lastebilen mens alle de andre driver og jobber med pøtten sin? Det er jo, ja, for å gjøre det, ja. Det må jo bli sånn det da. Ja. Så jeg synes det er digg å komme seg ut og bruke kroppen nå da. Det er å sitte på kontoret hele dagen, og så er du sliten i huet, men det er deilig å komme ut og bare bruke kroppen. Men hvordan havner du i advokat, altså jurist, og hva er det som motiverte deg til å... For det er mye... Så glad i å lese, ja. Ja, og konsentrere. Altså, for det som er liksom det sure med deg, at du er ung, og har lyst til å gjøre alt mulig annet, og så er det jo mye av den lesingen og studeringen skjer jo på egen tid, der du må faktisk sette av tid og sette ræva din ned på stolen og fullføre det. Og det blir jo litt sånn som du driver for deg selv også, ikke sant? Hvis ikke det er andre folk er avhengig av deg, så er det ikke alltid like lett å sitte og konse. Nei, nå er det litt sånn forskjellig fra studiested til studiested. Det er sikkert mye som har skjedd siden jeg studerte, men da jeg studerte så fikk vi en pensumliste, liksom, forslag til pensumlitteratur, og dette er liksom fagkravene, og den datoen her så er eksamen, og her er det forelesninger, og her er det innleveringer som dere kan levere inn, men alt er frivillig. Det eneste som skal til er at du møter opp eksamen og består. Ja. Og hvordan du velger å komme deg dit, det får opp til deg, vær så god. Up to you. Helt annen tilnærming enn videregående, hvor du liksom blir holdt i hånda og leid gjennom å få liksom merknad hvis du ikke møter opp. Mm. Det er ikke alle som takler det, altså. Det merker jeg veldig mye frafall når jeg begynte å studere. Hvor mange år er det som spesialiserer på jussen? Du skal ha en master nå, så det er 5 år. Fem? Så er det som sagt mye frafall, så da jeg var ferdig, så de fleste jeg studerte sammen ble jo ikke ferdig på 5 år. Nei. Men utgangspunktet, så normert tid er 5 år. Og så ja. Skal du da bli advokat, så må du jobbe som fullmektig. Ja, under en advokat? Ja, ja. Det blir nesten litt som... Ja, turnuslege på en måte? Ja, eller lærling. Ja, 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 ja. Og det må du gjøre i 2 år. Og så må du bestå et advokatkurs. En advokatkurs, ja. Ja. Og så må du ha ført en viss antall saker for retten. Ok. Du kan ha rettsmeklinger, og du kan, men det skal være noe rettssaker da. Og da får du en egen bevilgning? Ja, men du søker om det. Du må søke, men da etter å ha blitt advokat? Ja, eller etter å ha, når du er ferdig med advokatfullmektig tiden da. Ja. Så er det som den 2-årstiden som fullmektig, ja. Pluss bestått advokatkurs med eksamen, ja. Og at du har dette prosedyrekravet som det heter, at du har ført en viss antall saker for retten. Ja. Når du har oppfylt alle de kravene, da kan du søke, og da kan du få egen advokatbevilgning. Mm. Så det... Er det sånn en given, vil alle få en bevilgning, alle kan få? Nei, altså det er vel, jeg mener å lese det, nå skyter jeg litt for ofte her, men jeg mener å lese at rundt 20% av juristene er advokater. Ja. Og det betyr jo da at det er veldig mange jurister der ute, men ikke så mange som er advokater, men alle jurister trenger ikke å være advokater. Nei. Altså du kan jo være juridisk rådgiver, så jobber du i... Justisdepartementet er fullt av jurister, og de er jo ofte ekstremt dyktige jurister for all del. Men det er ikke gitt at man trenger å være advokat bestandig. Nei. Men mange synes jo det er stas å ha advokatbevilgning. Ja. Men sånn som du som nå har et eget kontor, og du har jo ansatte som jobber der, ja. Og deg selv,
Hvilke krav er det fra myndighetene for at du kan få lov til å operere en sånn type forretning? Er det mye styr rundt det? Styr, så er det, det er jo mye papirarbeid. Ja. Men så har du egen advokatbevilling, ja. Så kan du starte opp for deg selv. Da kan du bare ha en enkeltmannsforetak hvis du ønsker det? Ja, det kan du. Altså, du velger jo selv hvilken ansvarsform du vil ha, om du vil ha det, eller om du vil ha et AS. Jeg vil anbefale de som starter opp advokatfirma, kan være greit å ha et AS. Ja. Så er det slik at advokatfirma er underlagt revisjonsplikt uavhengig av omsetning. Så selv, ja, for det er 6 millioner som er revisjonsplikt egentlig, eller ikke? Nå ligger vi et godt stykke over det, men uansett. Men ja. Du må uansett ha revisjon ja. Når du er advokat. Så det er en del krav. Ja. Og så er det jo selvfølgelig veldig strenge krav til håndtering av klientmidler og sånne ting. Det finnes advokater som ikke har regnskapsfører, som gjør regnskapet selv. Jeg synes det er veldig greit å ha en profesjonell regnskapsfører som spesialiserer seg på advokatregnskap. Så det vet at det trenger jeg ikke å tenke på. Det er jo jeg som står ansvarlig hvis regnskapsfører skal gjøre noe feil, for all del. Men da vet jeg at da gjør ikke regnskapsfører feil. Slipper jeg å tenke på det. Og så kommer revisor inn uavhengig av hvor stor omsetning du har og ser over dette her. Det er strengt, men det er ikke noe mer som skal til enn at du har advokatbevilling. Ja, men for dem som da på en måte ikke har vært borte i det på en måte med å drive selskap, så er et selskap da som omsetter normalt sett for under 6 millioner, kan da ha en regnskapsfører og sende inn de papirer til myndighetene og skatt og den biten der. Men når det er revisjonspliktig, så har du da et menneske til som passer på at regnskapsføreren også gjør jobben, kan det stemme? Ja. Ja. Og det blir jo da litt dyrere da. Ja, de skal ha betalt, ja. Revisorer skal i likhet med alle andre ha betalt, og det er jo dyktige folk med lang utdannelse det også, så de skal ikke jobbe gratis. Sånn er det, men det skulle jo bare mangle også. Der er det jo veldig stor forskjell hvis du har god regnskapsfører, så kan du spare også masse penger. Ja, jeg synes ikke utgiftene mine til hverken regnskapsfører eller revisor er noe, det er urimelig. Det er ikke der jeg føler at det skorter. Det er, driver et advokatkontor, så er det utgifter til lønn. De ansatte, det å ansette advokater, det er dyrt. Det er dyrt. Ja. Så det er ikke, det er uten tvil største kostnaden, men er det kunstig, de ansatte, det er noe med det, de ansatte vil gjerne ha lønn da. Men er det kunstig høy lønninger i advokatbransjen, synes du? Nei, jeg synes ikke det. Nei. Men er jo ikke jeg helt objektiv der da. Spør en advokat om du synes advokater tjener for mye? Absolutt ikke. Tvert imot, alt for lite vil jeg si. Alt for lite, ja. Nei, men det er en bransje som er klart at leger også tjener godt. Skal man rekruttere folk til bransjen, så er det klart at lønn er jo, det er jo ikke nødvendigvis det viktigste, men det er jo viktig. Altså, det er jo et uttrykk som heter det gjelder styrearbeid, at betaler du pianøtter, så får du aper. Det er vel noe med det. Og vi ser jo nå at det er veldig mange advokater som jobber med fri rettshjelp. Det er jo advokater som gjerne har et stort sosialt engasjement. Og det er jo positivt, og mange advokater har jo det. Og offrer jo da inntekt for å kunne hjelpe vanskeligstilte. Jeg har selv jobbet masse med frireser tidligere, men da er det du når et punkt da, hvor det er det offentlige byråkratiet. Mange tenker at ja, men det er det offentlige som betaler, så da er liksom ikke, trenger du ikke å tenke på innfordringer og purringer og sånne ting. Det er fortsatt riktig at det er jo penger å hente hos offentlige. Problemet er at det er jo ingen du må mase så fordømt mye på for å få penger dine. Så jeg har en faktura nå, som har gått en sånn runddans rundt i systemet, at jeg har brukt mer tid på å purre og mase på å få betalt den fakturaen enn selve oppdraget. Ja. Og det blir sånn at mange advokater bare orker ikke lenger å ta i de sakene. Og så får du en effektiv timesats som er så lav at nå tenker mange at ja, men det er noen som ikke skal klage seg advokater. Altså, jeg jobber ikke med fri rettshjelp i utgangspunktet. Nei. Så det jeg sier nå er ikke, håper jeg at jeg gråter for min syke mor. Nei. Det er jo mer for de kollegaene mine som i andre firmaer som jobber med dette her. Så du får 1100 kroner timen, og så får du en stykkpris på 5 timer, og så må du jobbe 10 timer gjennomgående med disse sakene, så sitter du liksom igjen med 500-600 kroner timen. Og så er det opp til staten å vurdere om du skal få betalt over hodet og plutselig avslå det med søknad. Det er ikke noe automatikk i at du pengene bare venter inn av at du er advokat. På sånne type saker, da, så du får en estimert timesum. Altså, du får ikke betalt for mer enn 5 timer, eksempelvis. Ja. Og så ønsker du å gjøre en god jobb, og hvis du da må legge ned 10, og opp til å bruke 3-4-5 timer etterpå for å få inn penger, så blir det dårlig da, ikke sant? Det blir, så det er fullt mulig å jobbe veldig mye for en uforholdsmessig lav inntekt som advokat. Det er det. Så det kommer helt an på hva du jobber med. Men det er klart at jobber du med å rådgi Equinor om skatt, da,
hvis du er spesialist på kontraktsrett som relaterer seg til oljeplattformer, så er det klart at det, da er jo det en helt fremmed problemstilling. Ja, ja, ja. Så det er klart at det er stor ja, forskjell. Men det kommer jo også litt på kunnskapsnivå, ikke sant? Altså, høyere kunnskap du har, jo større verdi har du, jo mer får du betalt. Da, ikke sant? Så hvis du har en kunnskap som veldig få har, da, ja. Og som i tillegg er... har en høy markedsverdi, ja. så sier det seg selv, hvis du sitter med svarene som kan spare et firma for flere hundre millioner i skatt, så er det klart at det er ikke noe tema. Det er ikke noe tema hvilken, om du tar 3 000 eller 4 000 eller 5 000 i timen da. Nei, vil jeg tro. Jeg har ikke satt meg inn i akkurat det. Jeg har ikke kommet der enda. Så. Nei, men for det er mange yrker som har egentlig. Så jeg tror jeg har... Jeg filmer jo og lager sånn, så jeg har en tusenlapp i timen fra jeg reiser hjemme fra til jeg er hjemme. Ja. Men det er klart, og da jobber ikke alltid fulle dager, men så, sånn sett, så, og jeg har jo ikke på langt nær gått på skolen sånn som du måtte gjøre, ja. så jeg har jo sluppet billigere unna på den måten da. Så det er jo, alle yrker har jo forskjellig, men du må bare ha noe å bidra med da. Ja. Ja, så det, nei, så det er veldig stort spenn i advokatyrket da. Mm. Når det gjelder dette med inntekt og sånne ting. Du har jo hamnet på, altså du driver jo med eiendom selv, også, men du har gjort mange kule saker i eiendomssaker. Mm. Altså kjøp, salg av bolig, folk som da på en måte kjøper bolig med mangelfulle greier, og vunnet fram mange saker der og gjort det veldig, veldig skarpt. Hvorfor gikk du til den? Hva? Ja, nei, jeg jobbet i et mellomstort firma i Oslo. Jeg var ferdig. Jeg jobbet som sagt et år i Finnmark. Fikk en god praksis der. Det var under finanskrisen. Da var jeg nyutdannet, så startet jeg liksom med tilbakemeldingen. Jeg fikk når jeg søkte mange steder. Det var et veldig spennende fyr. Jeg tror du kommer til å passe glimmeren din. Ring oss når finanskrisen er over. Ja, når er det? Ja, det vet vi ikke. Så dette går ikke. Og så fikk jeg et tilbud nordpå. Var der oppe. Fikk kjempegod praksis i Lakselv. Og gikk masse i retten og jobbet bredt og prøvde meg på mye forskjellige ting. Og så kom jeg tilbake igjen til Oslo, og da stod en jobb, klarte meg, var ferdig med den. Det var et årsvikariat. Mm. Og der jobbet jeg også veldig bredt med veldig mye forskjellige ting. Jeg sa at jeg tar alt. Mm. Kommer inn, er det just, så tar jeg. Ja. Og jeg tror det var en fornuftig holdning, da fikk jeg prøvd veldig mye. Jeg fikk jobbe veldig mye, men det mener jeg det skal du gjøre når du er ung. Mm. Hvis du er barnløs, som mange er når de er unge, da, ja. Og nyutdannet, så du ikke har de forpliktelsene, og du har muligheten til å jobbe mye, og prøve mye, så tenker jeg at det er fornuftig, for det er når du har muligheten til det. Det er det. Da fikk jeg prøvd meg veldig, veldig bredt. Jeg jobbet ST, sa at jeg skal jobbe med prosedyrer, jeg skal gå mye i retten, og da fikk jeg mulighet til det der. Jeg ble etter hvert avdelingsleder for prosedyreavdelingen i firmaet. Mm. Og partner med, da jeg fikk advokatbevilgning så stod det partnerstilling klar og avdelingslederansvar. Mm. Og det var jo veldig motiverende, veldig, ikke sant, jeg får en tilbakemelding på at dette her funker, og jeg tok alt. Og da visste folk i firma at er det noe som kommer inn fredag klokka 3, send det til Andreas. Han fikser. Han tar det. Ja. Han tar det, han sier aldri nei til en sak. Glipp, skjævel. Ikke sant? Ja, men da jobbet jeg jo vanvittig mye, ja, men da lærte jeg så utrolig mye. Ja, du gjør det. Og så fikk jeg prøve meg på veldig mange forskjellige rettsområder. Ja. Og det tror jeg var en styrke. Men etter hvert så hadde jeg lyst til å spisse meg inn da. Mm. Og da var det en arbeidsrett jobb en del med eiendom. Så eiendomstvistene. Mm. Så valgte jeg et eiendomstvistene og... Sluttet og begynte å jobbe i et firma som spesialiserte seg på eiendomstvister. Etter et par år der så fant jeg ut at nå får jeg såpass mange klienter direkte, mye henvendelser direkte, at jeg trenger egentlig ikke å gi fra meg en stor del av potten til et firma. Så da sa jeg at enten så får jeg en betydelig eierandel, eller så starter jeg for meg selv. Ja. Så var det mye frem og tilbake, og så sier jeg at nei, nå bare starter jeg for meg selv. Ferdig snakket. Ja. Gjorde det i 2019, og aldri angret på det. Hva er det som på en måte trigger deg da? Jeg vet i hvert fall det er personlig, så forhold til på en måte, hvis jeg skal gjøre en god jobb da, eller altså gjøre noe ekstra, hvis jeg skal ha en X-faktor på det, så er jeg helt avhengig av å ha en generell interesse i det faget. Så på en måte med psykologi og markedsføring, det synes jeg er veldig, veldig kult, og da kommer det veldig naturlig for meg å legge ned den energien da. Men hva er det som trigger deg med eiendomsmarkedet? Altså kan det sikkert høre størt ut, ja. Så tenker jeg som... prosedyrer du har hatt innen eiendom, så er det ikke snork. Men det tenker du helt til du kjøper en såkalt totalrenovert strøk i en enebolig, ja. Og du synes det var uhorvelig mye vann i kjelleren din, ja. I den
strøkende eneboligen. Yes. At det var eller ikke meningen at det skal komme så mye vann gjennom taket her vel. Nei. Da blir det plutselig litt mer spennende med den type turister, for det mye rart som omsettes der ute. Og du har jo disse selskapene som selger disse, tidligere kalte man det eierskifteforsikring, nå det boligselgerforsikring da. Mm. Det mer presis navn, for det jo boligselgerens forsikring, dette jo ikke, det en forsikring som av og for selger. Mm. Og de advokatene som sitter der, de lever jo av å avslå alle krav, og finne ut hvordan skal vi nekte utbetaling til denne krav. Ja, ikke sant? Ja. Og det kan jeg stå for, at det er det de gjør. Det er klart det hender de tilbyr oppgjør. Jo. Det skjer jo en gang iblant, men... Jobb noe sier å spare selskapet sin peng. Ja, det er det, og det er jo det inntrykket man sitter igjen med. Det har vært mye fokus på den delen av forsikringsbransjen, både på sånne TV2 hjelper deg, Brennpunkt, altså disse forbrukerprogrammene på TV, og ja. Massevis artikler i avisene, og Forbrukerrådet lagde jo også en egen rapport. Og konklusjonen er på en måte entydig at disse selskapene de tjener penger på å selge forsikring og ikke utbetale, yes. Med mindre de må. Ja. Og det står jeg for. Ja. Og da er det klart at... Da var det marked for det da. Da var det marked for det. Og det er det, og det. Men så har det jo kommet en motsats, ikke sant, boligkjøpeforsikringene. Ja. Det er vel de to største, det er Help og If som selger de. Ja. Og det er, det kan jeg bare si med, det er et veldig godt produkt, vi trenger det. Man har jo en sånn rettshjelpsdekning i vanlig husforsikring, innboforsikring. Stemmer. Poenget at den har ikke blitt oppjustert, den har vel stått dømt stille nå, så lenge jeg jobber som advokat. Så det er en ramme det. På det beløpet? Ja, den er på 100 000. Ja. Men skal du ha inn en takstmann, så skal han plutselig ha 30. Mm. Og så kommer det liksom ikke i mål da. Nei. Som regel, det er klart den kan jo holde til. Nei, for da kan jo dem som har solgt forsikringen, som du skal ha penger fra da. Så hvis den bare pøser på, så til slutt så har du brukt opp de 100 000 da. Og så, ja, så kommer du fader ikke videre, ikke sant? Nei, og det er klart det holder hvertfall til. Det holder hvertfall til utenrettslige forhandlinger. Mm. Som regel hender vi tar over saker, og så ser vi at advokaten har tømt tekningen, så nesten ikke skjedde noe. Det er grenser for mange brev man skal sende frem og tilbake som regel hvis ikke det er noen bevegelse. Mm. Men du kan ikke, hvis du har en stor sak, du må skrive en sånn stevning på 20 sider, og kanskje møtes du på en runde med rettsmekling og prøver å mekle, og så skal du ha rettssak etterpå. Så 100 000 er ikke nærheten å holde. Nei, men du kommer ikke i mål med det der. Nei. Da må det være en sånn liten småkraftsprosess. Sånn er det bare. Ja. Så når de selskapene som selger disse inneboforsikringene og husforsikringene, når de ikke oppjusterer det beløpet, og det har stått stille i flere ti år, så har man et udekket behov der. Og det var det noen smartinger som så. Mm. Og de begynte da å tegne disse boligkjøpeforsikringene og andre typer advokatforsikringer. Altså. Så og det er sikkert et gode for samfunnet det. Altså. Ja. Men det er klart at da får du jo en tildelt en advokat som fører saken gratis for deg. Mm. Og det kan jo hende du er fornøyd med den advokaten, og da er jo alt såret vel. Mm, mm. Du kjøper en boligkjøpforsikring hos SIF eller Help og får en advokat, og alt går bra. Ellers kan det hende du ikke er fornøyd. Mm. Og jeg tror Help, sist jeg hørte de operere med tallene for ved sine, altså de har jo egne undersøkelser, mm. Hvor mange er det som er fornøyd med produktet. Og sist jeg hørte så var det vel 78% som sa de var positive. Ja, det er i hvert fall ikke gærlig. Nei, det er ikke gærlig, men det betyr at det er 22% som ikke er det nå. Ja. Og de må da ringe til meg. Ja. For det er det markedet vi tar. Vi tar de som av en eller annen grunn ikke er fornøyd, ja. Og ønsker å bytte, ja. Eller som får beskjed fra advokaten sin, hos Help eller hos If, mm. Om at du har ingen sak, vi synes ikke du skal få noe. Nei. Vi avslutter, ha det bra. Ja. Og det har vi mange av. Mange som kommer til oss og sier at får beskjed om vi ikke har noen sak, kan du se på saken vår og gi oss en second opinion. Ja. Og det kan vi. Det er ikke sikkert vi kommer til en annen konklusjon, men veldig ofte så gjør vi det. Ja. Det er forbausende mange som har fått avslag gjennom advokaten de har fått tildelt, ja. Som vi er likevel klarer å få penger ut av. Ja. Og det er klart at det ryktet det sprer seg. Ja, det handler om å kjenne lysa litt på gangen, for du opererer jo i... Det er jo det som er det elskverdige med at du på en måte har spisset deg inn på et felt, at du blir rasende god på akkurat det feltet. Mm. Og det er, så jeg hadde en sak som havna i, allerede i 2019 så hadde vi en svær sak over hele Midtseier i Dagbladet. Og den var liksom litt med på å få ballen til å rulle allerede fra starten av da. Da ringte vi inn veldig mye, det var en råttesak. Ja.
alle som hadde sett en rotte begynte å ringe etter dem etter det oppslaget i Dagbladet, så det var litt moro, men der var det en klienter som hadde tegnet boligkjøpeforsikring. Ja. Jeg tror det var vel en hos Help. Fikk beskjed om at nei, her var det påvist av masse rotter i huset. Faen ikke rett å bli kvitt, eller? Nei, det ikke det. Og der var det mye. Altså, det var veldig, veldig mye. Og jeg fikk da beskjed om at det står i egenerklæringsskjema til selger om at det er spor etter gnag på vaskerommet ja. For noen år siden. Ja, men det er forskjell på da kjelleren full av rotter. Ja, da mener de at nei, men det er en risikoopplysning, og da har dere valgt å ta den risikoen. Ja, ja, ja. Og så er det det... har vi en del rettspraksis på, ja. Og det er liksom underkommunikasjon. Hvis du underdriver problemet med så mye som her, så mener jeg at da har dere ikke både påtatt dere risikoen for at det skal være så store mengder. Nei, nei, nei. Liksom hadde det vært en eller annen sporadisk rotte, ja vel, men det her står ikke, de opplysninger som er gitt, står ikke i forhold til det som er avdekket. Og dessuten så fant vi en del feil ved el-anlegg også, for jeg sa at jeg bør få inn en el-taksmann, for de rotter, de gnager på ting, de gnager på ledninger. Det hadde de ikke gjort her, men de fant en del andre ting i stedet, som også var feil. Så det ble oppdaget en del nytt da. Men der endte det jo opp med at ja, nå er dette som sagt noen år siden, så jeg skal være litt forsiktig med tallet. Men jeg lurer på ikke det var 700 000 vi fikk forlik i den saken. Og de hadde jo da fått beskjed med for å hjelpe om at det ikke grep på noen ting likevel. Reven en lover rett ned for meg der, ja. Og da var det et par år siden. Og der var det noen rotter nede, for det hadde vært noe gammel fôr etter noe sånt, ikke sant? Fy faen, altså, den der måten de produserer råttunger, altså, det var hundretals, bare med noen steinkast ut av huset, ikke sant? Så bare, faen dette der. Men da fikk jeg pelast da. Hvis at råttene, de er jo hyperrenslige, som sprayer skum, så får de det skummet på pelsen sin, og så vasker de seg. De bruker sånn 70% av tiden sin på vaske, så sleiker de i seg den der blodfortynende greia, så blør de her da. Men da hadde de som egne steder, de driter jo ikke overalt, de driter på bestemte steder. Ja, jævla smartinger altså. Så det var ikke lett å ta dem. Så er de så glad i sånn isolasjon, ja. Som tar all glavann din, så drar de fillebiter det, og så lager de reier, og så... Faen, ferdinger altså. Ja. Så det er sånn M-type problematikk der, ikke sant? Så den saken... Det var i Fredrikstad, der var det også boligkjøpeforsikring, og de tror de hadde fått et tilbud på noen par hundre tusen, eller ja, det skulle jeg litt for 400 000, og da mente advokaten, jeg burde ta slåttid på den. Så det burde de ikke ta, synes jeg. Nei. Jeg kan hjelpe dere med den. Jeg mener det skal ha mer. Mm. Tror jeg skrev en stevning, og fikk da umiddelbart tilbud om 900 000. Oi. Tror jeg var omtrent det dobbelt av det de hadde blitt rådet til å akseptere. Ja. Og i den saken der så endte vel ved at vi undersøkte ting grundigere og grundigere og grundigere og brukte liksom veldig mye tid og ressurser på det, ja. Som boligkjøpforsikringen ikke ønsket å gjøre. Og de fikk vel til slutt, tror jeg, var en 2,5 millioner. Nei. Ja, så jeg tror det var fem ganger. Ja, og da skjer det litt. Det er klart at da har du, greit, du må betale, du får dekt til boligkjøpforsikringen, går du til ekstern advokat, så får du dekt offentlig salærsatsen, og nå er den på sånn 1100 kroner. Vi tar jo mer enn det, så du må betale det overskyttende selv. Mm. Men da kan du bruke inneboforsikringen din på den. Okay, okay. Så du kombinerer de to forsikringene, så er det ikke veldig mye du må ut med selv nødvendigvis. Og hvis du da ender opp med å få liksom 2,5 i stedet for 500, så er det en ganske betydelig merverdi der. Da. Du kan ikke gå og love det i alle saker selv, nei, dette er liksom konkrete eksempler. Da. Ja. Men sånn som det har vært nå, altså, det har jo vært en clean kokos byggeperiode, altså folk har jo lånt penger som dritfulle sjømenn i Shanghai og bygd hus og boliger, og det har jo poppet utrolig mange nye aktører opp som da skal på en måte gjøre penger på å sette opp hus og selge. Hvordan, ser du mye rart nå i byggebransjen? For det, altså, det har man jo gjort lenge. Ja, det blir noen sånne hurtige løsninger innmellom, så jeg hører om noen saker som bare, hva fader, hva skjedde her liksom? Mitt inntrykk er at et godt vedlikeholdt hus fra 80-tallet kan være en bedre investering enn noe fra 2000. Altså. Ja. Men jeg tror at i det øyeblikket man bestemte at kommunene ikke lenger skulle gå ut og sjekke kvaliteten på det som er bygd, at man bare sa at nå innfører vi ansvarsrett, så du bare... krysser deg selv og bekrefter at jeg har gjort alt riktig, og så signerer du bånd her og setter deg litt på spissen, da skjedde det selvfølgelig. Men det måtte man jo forstå. Fatteren fortalte meg at han bygde hus i Lørnskog. Ja. Det var vel i 81, året før jeg ble født i 82.
Og da fortalte han, da kom det, han flisleggeren, rørleggeren, var så irritert, fordi han fikk ikke lagt gulv på badet, fordi kommunen skulle komme og se at membranen var lagt riktig, ja. Før de fikk lov til å legge på flisen. Yes, yes. Og da hadde ikke han fra kommunen mulighet til å komme før dagen etter, altså ja. Ble han stående virkesløs da, mm. og vente en dag på det. Mm. Men da kom det i hvert fall noen fra kommunen og så at, ja, det her ser jeg at du vet hva du driver med, mm. da får du lov til å legge på flis. Mm. Tenk, tenk så mange våtromsaker, tenk, tenk så mye. Ja. Tenk så mye, tenk så mye penger jeg hadde tapt. Ja, men så fortsatt med det. Samme med dreneringen, du får ikke lov til å fylle den dreneringen før det kommer noen fra kommunen ja. Og ser nedi og stiller kontrollspå. Har du gjort sånn, har du gjort sånn? Ja, ja, men det er greit. Det var aldri noe problem med noe våtrom eller noe drenering i det huset der. Nei, ikke sant? For da, da var det gjort riktig. Ja. Mens nå skal du bare krysse, har du gjort alt riktig? Ja da. Ferdig. Nei, jeg jobber jo en av de største kundene mine er Boligpartner. Ja. Og det er på en måte et bonselidd selskap. Altså, de har på en måte, de har jo alle, masse ansatte, og de har jo økonomi. Til, så der blir ting gjort veldig sånn, sjekket og i orden, for de ønsker ikke å ha reklamasjoner. De skal leve og drive. Men det jeg har sett også liksom, på andre, det har jo vært en sånn, blant annet flere kamerater, som da har liksom ansatt noen snekkere, og så har de fått tak i noen snekkere fra Europa, og så får de et snekkerlag, 10-12 karer, og så har de fått tak i noen tomter, og så banker de opp noen hus og tomannsboliger, og så går det litt fort i svinga. Og innen vi er ferdige med dette der, så er det kanskje selv, altså når de har fått solgt en 3-4-5 hus, så er det selskapet lagt ned eller kunket, og så har du liksom, så, det er ikke rutiner i ting, vet du. Og det er det som er, i det der enorme suget etter boliger som har vært nå, så har det har vært litt cowboy. Altså hvis du ikke har noen skrupler, mm. og du ikke har noen sånn problem med at du ikke kan se folk i lokalmiljøet i øya når du går på byttingen, hvis, ja. Hvis du ikke bryr deg så mye om det da, ja, ja, ja. Så er det bare å kjøre på den måten der. Ja. Kjøp noen tomter, få tak i de aller billigste håndverkene du kan. Ja. Gjerne noen som både sier dem er elektriker og rørlegger og tømrer samtidig. Yes, yes, no problem. Kan alt. Ja, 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 kan alt, ja. Ja. Og så banker du bare opp nå, har ikke fått tak i noen billige moduler og bare tilpasser litt på stedet og klasker ordner og signerer på at alt er i orden. Send det inn, og så avvikler du firma etterpå. Ja. Og kall det gjerne sånn blindveien 1 AS, sånn at det er 1 AS per byggeprosjekt. Ja. Så du bare raskt kan avslutte alt. Og det ser vi mye av. Ja, ja. Så tenker man, ja, men så var det dette med boligselgerforsikring. Da sitter det i hvert fall... Da sitter en gjeng med spesialiserte advokater og avslår alle krav, men det er i hvert fall penger der. Mm. Det er i hvert fall protektorforsikring med milliardene sine på bok som utbetaler. Mm. Nå har de sluttet å selge ned et produkt her, da, men du har liksom claimslink og disse. Da får du i hvert fall penger dine hvis du vinner frem. Ja. Problemet er at du får ikke tegnet den forsikringen når du er profesjonell aktør. Nei. Så hvis du kjøper et hus fra Blindgata 1 AS, for at jeg skal bare ha og selge videre. Ja, så har ikke de den boligselgerforsikringen. Og det er greit, er det nybygg, så skal du stille en garanti, da, men det er jo bare på noen liten bagatell av beløpet, ikke sant, som det koster å oppføre, en viss prosentsats. Mm. Og det kan jeg garantere at er det noe feil med dreneringen, eller grunnmuren, eller taket der, så er ikke det, du kommer ikke mål med den reparatørgarantien der. Nei. Det gjør du ikke. Og da sitter det plutselig, så får du se med det, firma avviklet for lengst. Ja. Den har ikke. Og da har man startet på en nytt firma i stedet. Ja. Dette blir noe av Blindgata 2 AS. Ja, ikke sant. Det er nabotomte. Du har sikkert sett litt av det der. Ja, det har vi sett en del av. Ja. Men når du... Er det noen som benytter seg av for eksempel selskapet ditt i en kjøpsprosess? Altså i det de skal kjøpe en ny bolig, at de går til en advokat og sier hva skal jeg følge med på her? Hva skal være i orden? Og så er det noen checkmark for dem som skal ut i boligmarkedet da, for å sikre seg at de har de rette forsikringene og de rette produktene og at ting er gjort etter boka. For det er jo skikkelig kjett å kjøpe deg et hjemmat, og så får du bare trøbbel. Ja, det hender vi å få spørsmål om hva trenger jeg av forsikringer her og så videre, og det svarer jo bare sånn kort på at ja, det kan være lurt og det kan være lurt. Men det har vel ikke vært noe sånn stort behov for at vi liksom leier dem gjennom prosessen da. Det nei, er det ikke. Nei. Da har vi jo eiendomsmeglere som skal være flinke til å opplyse om ting, svare på spørsmål og så videre.
hender jo vi saksøker de også. Det, det skal være. Det skal være. Ja, men det er mye flinke meglere. Og det skal eiendomsmeglingsbransjen ha. De hadde et sånt cowboy-rykte tidligere. Men de har tatt seg selv i nakken og innført strenge krav, strenge rutiner. Det er, nå er det utdanningskrav. De har tatt hvert seg sitt ansvar bevisst. Altså. Så eiendomsmeglingsbransjen som sånn, de har virkelig strammet seg selv ordentlig opp. Altså. Det har de. Men det er klart at nå har jo reglene blitt såpass strenge at det også skal mindre til for å gjøre feil. Så det hender det at vi ser at her har vi en megler vi kan ta. Ja. Her har vi to blinker vi kan skyte på. Ja, ja. Eller taksmenn. Eller taksmenn, ja. De tar vi også. Ja. Det gjør jo ikke de advokatene som du får utpekt gjennom boligkjøpforsikringen. Nei. De går ikke på megler, og de går ikke på taksmenn. Nei. Det kan hende at det er lurt å gjøre det. Ja. Og særlig nå. For nå har det jo kommet endringer i avdelingsloven, og så har det kommet endringer til hvordan disse tilstandsrapportene skal være. Okay. Så taksmenn har jo fått et vanvittig stort ansvar. Okay. For nå har det blitt kjempestrengt hva du skal undersøke og hva du skal opplyse om, utbedringskostnader skal estimeres og så videre. Ja. Det er en lang liste med ting som taksmenn skal gjennom når de lager sånne tilstandsrapport eller boligstandsrapport. Og bommer de der, så kan de ryke på ansvar. Så det blir, jeg spår at det blir veldig mange flere saker mot taksmenn. Ja. Det som har gjort det for enkelt, bare dundre gjennom også. For mange av dem har jo en fast sum for å gå inn og gjøre en ting, og så er det bare for å krysse alt, videre. Ja, de må ta fukttest i kjelleren og sjekke noen temperaturer i noen sikringer, og så ok, ferdig, og så ruser vi videre. Ja, de må innføre grundige rutiner for å oppfylle de kravene som er kommet nå. Det har blitt stilt veldig, veldig strenge krav til hva de skal klare å avdekke og opplyse om. Og det er jo utgangspunktet en positiv ting, det altså. Men det er nok en del taksmenn som kan ryke på en ansvarssak i fremover. Ja. Det ringer dem snart. Det skal man nok sørge for. Neida, vi ser jo selvfølgelig om det er grunnlag for det eller ikke før vi begynner å rasle med sablene, men det er noe med det at du begynner å sette tilstandsrad 1 på ting du ikke har fått undersøkt. Sånne ting som det. Ja. Ja. Da tenker jeg at da bør du kanskje la være å si noe om den dreneringen hvis du ikke får undersøkt den. Eller i hvert fall si at utifra det jeg kan se, så ser det greit ut, men det er ikke mye jeg får sett. Så vi har noen sånne ansvarssaker hvor taksmenn måtte ha bare satt kjempehøye tilstandsgrader og ikke gjort det god nok jobb i å undersøke ting. Ja, ja. Hvor de da har fått beskjed om at ja, men da skulle du ikke ha sagt noe heller. Og en fin lagmannsrettsdom hvor en taksmann hadde satt TG1 på et tak, og så sier han, ja, men jeg skrev jo at jeg ikke har vært oppe på taket og bare inspisert fra bakkenivå. Så sier lagmannsretten, ja, men da betyr det at du enten kan gi en fullgod vurdering ned fra bakken der, da. Ja. Eller så får du klatre opp. Ja. Eller så får du i blaffen og sette til en sånn grad. Yes. Det har du ikke gjort. Nei. Vær så god, her er regningen for å fikse taket. Ja, ja. Sånn satt litt på spissen da. Ja, ja. Jeg har jo hatt noe drevet som entrepner tidligere og hatt noen maskiner, så jeg har jo gravd opp mye gamle dreneringer og byttet ut og sånne ting, og sett mye forskjellige løsninger der. Ja. Og der er det, altså, for det, i mange tilfeller da, så er det liksom sånn, kall det hobbyentreprenører. Og spesielt så har du jo, når du hadde det der husbankshuset, ikke sant, alle ble satt opp med kjellere, men det var ikke innredda, og så ble kjellere innredda etterkant. Filtduken da, som brukes overalt. Utgangspunktet er jo det på en måte en duk som er for å skille masser, altså hvis vi skal legge en vei over et bløtt område, for at det ikke er kult og sånne ting detter ned i. Og da har jeg jo sett liksom at de har lagt pukk rundt røra, og så har de tatt filtduken over den, og så har de fylt ned i eksterne masser igjen. Og det eneste stedet du ikke har vann, er i røra. For filtduken, de tetter jo seg, så legger du finstoff på dem, så blir det tett som en potte, ikke sant? Så det eneste du skal bruke filtduken til med drenningen er på topp, før du legger på matjord, sånn ikke matjorda går ned i bukken for eksempel. Ja, og blander seg. Ja. Og så setter ikke noen spiker i pappen, da, veggpappen, plastikken på veggen, at den blir spikret da midt på pappen, i stedet for av den delen av pappen som er over bakken, og så med 2 år så synker den nedover, så får du sånne lange, fine flenger hele veien. Så det blir sånn, er det virkelig mulig, folkens? Liksom? Jeg har hatt en del saker på det, så folk som har innredet har sett at jøss, her har vi en kjeller, en råkjeller. Her blir det leilighet. Her må det være mulig å tjene noen millioner. Ja. Med de kvadratmeterprisene som er på primærrom her. Ja. Og så graver man litt ned, og så får man riktig takhøyde på dette her, og så smeller man på noen parkett, og kanskje noen varmekabler under den, og panel på veggen, og det ser jo strøkent ut da. Ja, helt perfekt. Og så tenker du, ja, men kapillært oppsug, ja. Hva er det? Ja, kapillært, nei, hva er det? Ja, kjøpt parkett på Maxbo og satt i gang, ikke sant?
Flyttet du dreneringen da du gravde, ned, gravde ut kjellerne? Nei, så den dreneringen ligger midt på veggen den da. Ja, ja. Det var ikke rart jeg ble til bånd. Har jo drenering, på, drenering i hoftehøyde, og så har du kapillært oppsuget i tillegg. Ja, ja. Men, det ligger jo det varmekablet og bader i vann, ikke sant? Men det også, når du skal drenere, og det har jeg synes, altså, klart nå pokprisen har gått opp litt, men utgangspunktet da, stedet, altså, hvis du skal drive så skille masser og dra ned til gammel og sånne ting, hvis du, har, hvis du graver opp rundt i husen, det er bløtt, for de skal lage kjeller, og så skal du ha alt det i orden, så er det sånn der jeg sparer 4000 kroner jeg, i pok og så drar jeg altså jeg hadde sånn regel altså, jeg har gravd det opp og det er inntil husveggen så er det knuste fjellmasser som går inntil ferdig snakket jeg drar ikke noe av den andre det kjøres bort og så putter det for det er så små penger det er en drenering til 160.000 så skal jeg da liksom spare meg selv på 4-5000 kroner og så er jeg far for å få nakkeskudd 10 år etterpå men hvorfor gidder folk? Jeg vet ikke jeg har jo sett noen eksempler hvor det liksom har blitt helt feil masser og da Og det endelig var en sak som jeg førte ut på, på Vestlandet, og så står det som i rapporten at det, massene er på en måte, det har blitt sånn harpakka, som sånn leire, som så nesten blir sånn der, som nesten blir sånn keramikk ut av det, ikke sant? Og gjennom årens løp, så det holder jo sånn at alt vannet renner inn, men det er ikke noe som får rent ut igjen. Ut, det så det blir stående som en sånn basseng. Så byggegropa var som et sånt stort svømmebasseng. Som du tenker å fylle en kopp halvfull med vann, og så setter du huset oppi der. Da. Og så stor liksom, drenering hadde da funksjonen å holde vannet på plass mot husveggen. Så det sa jo seg selv at hele kjelleren, da, som utgjorde jo ganske mye av husets areal, det var bare å rive helt ned til betongen og opp igjen. Og det har vi noen saker i restpraksis på, at gjør du drenering først feil, så gjør du som... Du gjør det verre enn om du ikke hadde gjort noen ting. Ja, bare la det ligge i stedet. Nesten, det har nesten vært bedre. Ja. Og så blir det, får du den der byggegrop som fungerer som svømmebasseng-problematikken. Men for å få en forståelse, er du ute på anlegg, eller ute hos kunder og ser og syner noen ganger? Eller er du jeg sender en bygningskyndig. Ja. Som jeg sier, jeg har ikke noe sånn byggerfaring. Jeg har aldri... Og ikke er noen sånn hobby-snekker heller. Nei. Jeg kan sette sammen noen IKEA-møbler hvis jeg er heldig, så ikke jeg får det komplisert. Hobby-snekker er lagere og mye saker til deg. Ja, det er det de gjør, og det er litt bedre. Så det beste jeg vet, det er folk som har sett på YouTube og tenker at her skal jeg få til selv. Ja. Folk som har meget til sløyd, og ikke noe mer enn det, det er det beste jeg vet. Du kommer inn i huset, så er det er tre folk. Altså, den du har det nivå, så har det det nivå på kjøkkenet, og så har det, sånn, og så det har liksom fire nivåer før det har gått liksom 10 meter i huset. Da vet du, her er det en som kunne snekre, som har bygd på litt, og så bommet litt på høyder. Og nei, og nei. Nei, det er en del sånne hjemmelagde løsninger som er, men noen er mer provoserende enn andre. Når folk begynner med elanlegget sitt selv, da kan jeg få lyst til å gjøre med nørefikk. Altså. Ja, den er litt drøy. Det er ikke så moro når du... Nei, det kan enig drap, ikke sant? Ja, det er ikke så moro når de som kjøper hus her brenner ihjel. Nei. Så, men ellers er det mye sånn. Men vi sender inn takstmenn. Mm. Vi har etter hvert fått ganske greit overblikk over dyktige takstmenn rundt omkring. Ja. Og det kan man også bruke nettverket sitt på, ikke sant? Du trenger god takstmann i det området. Mm. Hvem kjenner du? Hvem anbefaler du? Det er vi helt avhengig av å ha gode takstrapporter. Ja. Det er liksom verktøy vi bruker. Ja. Og det må forklares. Hvis du forklarer det på en måte som gjør at jeg skjønner det, så skal jeg alltid si jeg klarer å forklare det for dommeren, sånn at dommeren skjønner det også. Ja. Og blir det rett sagt, da, så drar vi gjerne ut på befaring. Mm. Og takstmannen kunne klare å fungere verbalt, altså kunne klare å peke og vise og forklare på en forståelig måte for oss med 10 tommeltotter, hvorfor dette her var dømt til å mislykkes og ikke kan fungere sånn som det gjør. Ja. Hvis folk skal ha takere, hvor finner de den? Jeg har jo neste siden, advokatmuller.no. Muller? Muller, advokatmuller. Blir ikke noe ø, vet du, på nettverdelsen. Møllerstrand, ja. Muller. Googler du advokat og Andreas Møller, så kommer det også opp. Ja. Så er det e-postadressen, det er veldig enkelt og greit. Andreas@advokatmuller.no. Mm. Telefonnummeret mitt er jo på nettsiden, 940-80-111. Ja. Så jeg er å få tak i. Er å få tak i. Det er jeg. Ja. Så har vi jo som sagt, alle ansatte hos oss er jo spesialiserte på disse sakene her. Ja. Så om ikke du får akkurat meg, så er du uansett i god hende. Ja, og du lir og svever litt bakom dem uansett. Ja, jeg gjør det. Ja. Stikker ned seg borti. Ja, vi gjør jo det litt. Ja. Og har vi problemstillinger som vi ønsker å drøfte, så gjør vi jo det. Vi har jo sånn møte hver mandag, med sånn mandagsmøter, og vi jobber i, alle har felles ansvar for å utvikle malene våre, hvor vi har liksom samlet her er viktige sitater og opplysninger om for eksempel dreneringssvikt, om renoverte kjellere, som vi var inne på, det er jo sånn gjenganger, ikke sant?
rotter og sånn, den type problematikk, misbruk av, av disse levetidstabellene, det, det kunne jeg satt en egen podcast om. Ja. For det var, vi har jo tid til å ta en liten på det. Ja, kjør, det kjør, kjør. Ja. Det var, jeg skal ikke nevne, jeg vet hvem de advokatene er hos. Ja, ja. dere vet hvem dere er. De fikk en sånn fiks idé om at, for det, våtrom er jo mye krøll med, ikke sant? Det koster mye penger å fikse. Så, så var det to advokater hos, jeg kan godt si firma, mm. det er Protektor. Mm. Det er dyktige advokater, mm. det er det. Men de fikk en sånn fiks idé om at, vet du hva vi gjør? Vi tar oss og ser på den levetidstabellen til SINTEF. For de har laget en levetidstabell. Yes, yes. Lenge skal en drenning holde, lenge skal diverse. Det ikke alle vet er at den levetidstabellen, den fikk den utformet SINTEF på oppdrag fra Statsbygg. Fordi Statsbygg sa det at, hør her, vi bygger jo en del, det blir en del kvadrat her. Mm. Og så skal jo dette her for eksempel leies ut da, ikke sant, til kommunen og fylkeskommunen til, og så videre og så videre. Så mye av dette går på utleie. Og da må vi vite kostpris på dette her over, over tid, ikke sant? Hvis vi tenker at dette svømmeanlegget her skal vare i 60 år, mm. så må vi liksom vite hva, altså, hva er det som kommer av vedlikeholdskostnader over tid. Sånn, ja, hva blir totalt som banelegget? Ja, ikke sant? Ja. Hvor mye skal vi ta i leie i år 1, ja. Når du hensyn tar vedlikeholdsbehovet som oppstår i år 15, ikke sant? Så det blir lett å sette opp budsjetter, og, så ikke mm. det blir, sånn. Og det er jo fornuftig. Og da blir det sånn cirka, ikke sant? Hvis du bygger 100 svømmehaller, mm. hva er det du må regne med da på hvor lenge vil vinduene, ikke sant? 10.000 vinduer, hvor lenge vil det, de vare? Ja. Sånn? Så tanken her var aldri å si at et vindu vil vare så lenge, eller så lenge, eller så lenge. Nei. Det var rett og slett for at du skal kunne bare beregne kostpris på utleie over tid, mm. slik at man gikk noenlunde i null på det. Og noe lenger enn 60 år var ikke behov for. Så de første, i hvert fall første levetidstabellene, og mange av dem, de har liksom et sånt øverintervall på 60. Ja. Og da liksom tenker du at det er ingenting som skal vare lenger enn 60 år. Nei, men det var mandatet. Mandatet de fikk var opp til 60 år, for yes. etter 60 år så har de på en måte nedskrivet det uansett. Ok, så, så ja. de fikk ikke betalt for å prøve å finne ut hva kan holde i 100 år? Nei, det var liksom, vi tenker liksom i 60-års perspektiv, så bygger vi et bygg og det varer i 60 år, så etter det, så da regner vi med at det blir en del som har likeholdt seg det. Skjønner jeg. Det var noe en gang, i hvert fall det Statsbygg sa da, ja. At opp til var, de neste 60 årene fra bygget står ferdig, og de neste 60 årene, hva er det vi må regne med? Ja. Liksom, hvor lenge var det gulv, hvor lenge var det tak? Og så satt de seg fore da. Dette her ble veldig omtrentlig og veldig sånn gjennomsnittlig. Men så finner jo da disse to advokatene hos Protektor ut at, vent nå litt, her står det jævlig mange byggesteller nedover. Og så står det lav, middels, høy intervall. Mhm. Og så på mye som går på, så våtrom er delt opp i forskjellige bygningssteller for all del, men veldig mye av det, så var liksom 20, 40, 60. Ja. Og da argumenterte han på følgende måte. Bygningsstellene på våtrom her, veldig mye av det, lavt intervall, 20 år. Så argumenterte han og sa, det betyr at når du som boligkjøper kjøper et hus som er 10 år gammelt, ja. Så må du regne med at badet ryker i løpet av de neste 10 årene. Da må du regne, for da er du innenfor, mm. innenfor det intervallet hvor det er påregnelig at badet ditt ryker. Mhm. Og så fikk de medhold i det. Og det sa han, en av advokaten som førte henne, hadde sagt at vi fikk jo vi fikk helt sjokk at vi fikk medhold på det der. Hadde vi hadde jo ikke noe tro på det selv engang. Vi tenkte det var verdt å prøve. Ja, prøve å se. Ja. Om vi klarer å nekte en boligkjøper å få penger for dette her. Og det fikk vi jo til. Ja. Og det var gøy. Så prøvde vi en gang til. Og så viste vi jo til den forrige dommen. Så vant vi en sak til. Og enda en og enda en. Og satan. Så husker jeg sa til en advokat som jobbet for eierskiftebransjen, jeg skal ikke si firma, jeg skal ikke si hvem det var, og så sa jeg at dere bruker den levetidstabellen feil. Det er jo ikke, det er ikke sånn den skal brukes. Nei. Så ser han meg, altså dette var jo i et sånn sosial sammenheng, da. Det var en lunsjpause i noen sånn kursing, og så flirer han, og så ser han meg, og så flirer han, og så sier han, ja, men jeg vet jo det, og da Møller trenger ikke å fortelle meg det, men nå har vi jo lurt domstolene så mange ganger, at nå kan vi bare vise det i rettspraksis. Ja. Så trenger vi ikke den tabellen mer. Sånn. Det er forsikringsbransjen. Der har du forsikringsbransjen. Ja, ja. Kanskje ikke hele forsikringsbransjen, men det her er... Alle vil tjene penger, ikke sant? Ja. Det som står i denne tabellen, det står det svart på hvitt. Tabellen skal ikke brukes på konkrete bygningsdeler. Nei. Det står der. Og det står også at den skal brukes med stor varsomhet, og at det er stor usikkerhet, og at mange bygningsdeler kan vare vesentlig lenger enn intervallet som er oppgitt. Det kommer helt an på hvordan du tar vare på det, og melder mange individuelle forhold. Ja. Og så står det også en sånn egen tabell inni tabellen, som heter tabell 331. Dette har jeg brukt en del tid på, som du skjønner. Ja.
Og der står det at der er sånn, der står det kvalitet, lav, middels, høy, og så står det levetid, lav, middels, høy. Ja. Hvis du da går inn på middels kvalitet, ja, og middels belastning, så står det lang. De møtes i et kryss. Bygningsdel som er middels godt bygg, som er lyset for middels belastning, da skal du legge til grunn langt intervall. Så det er forskjell på å ha en garderobe i et svømmebasseng det går 1000 mennesker gjennom ja, hver dag, og du som bruker badet ditt en gang eller ja, to ganger om dagen. Eller kan si det sånn, det er forskjell på flisene på badet ditt når du dusjer på dem, ja, og et slakteri hvor du kjører en gaffeltrøkk frem og tilbake med dyreskrotter, og hvor du spyler med sånne ja, høytrykkspyler av ja, ja, industrier, og bruker kjemikalier, og liksom døgnet rundt, holdt på seg. Ja. Det er stor slitasje. Ja. Det er stor forskjell på det der. Ja. Og hvis du legger til grunn da middels og middels, så middels belastning, middels kvalitet, så var det lang intervall, og da sier jeg at men selv om man skulle brukt den der levetidstabellen da, på en konkret bygningsdel, ja, men hva er lang intervall på dreneringen? Det er ikke 20 år, som dere går i retten og sier. Innenfor intervallet så er det parallelt at det, nei, lang er 60 år. 60. Så i den grad du overhovedet skal bruke tabellen, skal du i hvert fall bruke den riktig. Om ikke annet. Om ikke annet, ja. Og akkurat det der har vi faktisk en dom på fra Borgarting fra 2004, som legger til grunn akkurat den forståelsen som jeg ja, redegjør for nå. Ja. Og da er det 60 år på en drenering. Ja. Og vesentlig mer enn 20 år på et bad, for eksempel. Ja, ja, for det husker jeg, for altså, vi har valgt til altså, 15-20 år, må dreie med at du skal liksom, stå til rede for dreneringen du har lagt ned. Da. Ja, ikke 15-20, 60. Og 60. Ofte kan det være vesentlig lenger enn det. Ja, ja, ja. Ja, også, men gjør du jobben riktig, og så gi ja, faen og så sparer på småpenger, så holder du det da også. Ja. Ikke sant? Men det er klart at du har jo en skråtomt på en fjellside på Vestlandet hvor det regner hele tiden. Ja, ja. Kanskje du bruker 40 intervaller da, i stedet for 60, ja, ja, men 20 år, du legger en drenering, så regner du ikke med at den skal være pottet etter 20 år. Nei, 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 altså, men det igjen da, det er bare å gjøre det ordentlig, så... så. Det der irriterer med alle de dreneringsdommene som går på 20 år. Mm. Det er rett og slett for at da har det stått en boligkjøperadvokat på motsatt side og ikke visst hvordan han skal føre seg. Har ikke følt med timen. Nei, og det er jo lett å bli overbevist altså når det kommer som en, ja, ja, Sintef og en advokat og smeller i bordet med levetidstabell fra Sintef og viser ja, ja, og peker og kanskje har et par tre dommer som legger til grunn samme forståelse, så skjønner jeg jo det, men det er jo nettopp derfor man skal spesialisere seg og gå til en spesialisert advokat. Mm. Mm. Kult. Du, vi må trening. Du må trene? Ja, jeg bør trene, du er jo trent, så må jeg være med meg, men trening, når er det når gikk det gærlig? Når er det tusset deg for det, og du måtte begynne å løfte tungt? Ja, sånn det er jo en mental lidelse etter det. Ja, det var det det var, ja. Nei, jeg har jo trent hele livet. Jeg begynte å spille basket da jeg var liten. Jeg drev med det, og så løftet vi litt vekter og løp mye og gjorde mye forskjellig. Ja. Men så fant jeg ut at jeg hadde lyst til å prøve å spille amerikansk fotball. Jeg har alltid vært glad i amerikansk idrett. Mm. Det er mye show, det er mye moro. Ja, det er litt... det er litt mer show over amerikanerne. Dyskdamer da, ikke sant? Det, ja, de også. Ja, ja. Så ja, amerikansk fotball var kult. Jeg er stor fan av... Ja, nå har jeg byttet navn av Washington Redskins, og den, da var det Los Angeles Raiders. Nå er det Las Vegas Raiders. Ja. Så jeg følger fortsatt mye med på Raiders på... Sitter og følger med den fellesesongen. Nei, så jeg begynte å spille amerikansk fotball. Spillet for Oslo Vikings i noen år. Var det 3 år. Det er klart at da får du jo mye juling da, når du kommer dit og veier 70 kilo. Så ja, det er bare å ete da. Ja, så jeg begynte å løfte mye vekter da. Og så løftet jeg i en styrkeløftklubb i Lørenskog AK. De mente at jeg hadde noe i en konkurranse der å gjøre, så jeg begynte å løfte litt da, og stille litt i styrkeløft, og fikk noen greitsmesterskapstitler og litt sånn småtteri der. Tredjeplass i junior NM i lett tungvekt. Cool. Ja, det er mange år siden det nå. Jeg er ikke junior lenger nå, gitt. Men så, ikke lett tungvekt, heller. Du er jo sikkert 110-20 nå, sikkert. Ja, nå har jeg var en sånn god matchvekt av meg. Bør ligge på mellom 130 og 135. Oh, ja. Men så fikk jeg koronaen, og da mistet jeg matlys. Jeg ble ikke veldig dårlig av det, men jeg mistet matlys. Jeg gikk ned, så plutselig var det under 120. Ja. Og det var ikke noe særlig. Så jeg driver og prøver å spise meg opp igjen, men jeg har liksom ikke... Kroppen min er ikke sånn som, den er ikke sånn som legger på seg så lett. Nei. Så jeg må liksom tvinge i meg da, veldig mye mat. Så jeg jobber med det nå da, prøver å få vekta litt opp igjen. Ja. Så det er liksom en unnskyldning til å trøkke ned på med karbohydrater. Og spiser du grisete, eller klarer du, spiser du det? Jeg er ikke så veldig glad i veldig feit mat faktisk. Men jeg er ikke kroppsbygger heller, så jeg er ikke sånn... Men jeg prøver å liksom, si kjøtt eller produkter med under 10% fett da. Ja. Det er liksom kjernen i kostholdet. Ja.
Jeg kan spise kyllingpølser, akkurat 10% fett. Ja. Koteletter, det holder du unna. Indre og ytre filet, det bra. Mye kylling. Ja. Mye kylling bra, men ikke alt. Så det ris, poteter, pasta. Kjøpte meg, eller jeg fikk i bursdaggave en sånn airfryer, og den jo genial. Ja, den var kjekk. Da blir kvitt en del av fett også. Ja, og så kjøper du en sånn der pølse da, med sånn svin ytterfilet, og så kapper du den opp, ja. Og så røster du poteter, slenger du dette oppi, smoker den i 20 minutter, så litt salat og sånn ved siden av. Det snadder. Når jeg trimmer også, motsatt, jeg spiste mye fett. Ja, og, lite karbo. Mindre karb. Så. Spiste masse karbohydrater. Ja. Og gud, bedre, heldig neppa med juice. Gjør du det? Ja, men altså, du kan ikke bare, altså, kan ikke bare spise proteiner. Nei. Da må du velge da, fett eller karbohydrater. Ja. Jeg funker bedre på karbohydrater. Ja. Så, veldig individuelt. Er noen klikker bedre på det ene og andre? Jeg har prøvd begge deler. Ja. Jeg prøvde å spise mye fett og lite karbo, så ble jeg veldig sånn hard i kroppen, mistet mye vann. Ja. Så jeg skjønner jo at kroppsbyggere og sånn, at de gjør det, for jeg så jo at kroppen slapper veldig mye vann, så ble jeg veldig hard i kroppen av det. Men, det jeg liker med å spise feitere mat, er at jeg trenger å spise mindre da. Ja, den altså, ser jeg. Skal du karbe, mer kaloritett. Ja, for skal du spise ren karb da, poteter eller ris, så du må banke inn på et kilo og halvannen om dagen hvis det skal skje noe, ikke sant? Altså, hvis du ikke skal jukse så mye med Red Bull og Snickers. Ja, ja. Så det blir voldsomme mengder mat med mye tygging. Ja, det gjør det. Altså, 1 gram fett er jo 9 kalorier, 1 gram karb og 4. Så det jeg ser den. Men det er for greit å ikke få deg raske karbohydrater med fettet, for da får du karbohydrater kjøre insulinet opp, og så lager du mer av fettet, og så får du plutselig en veldig sånn oval fasong, før du vet ordet det. Hva får du kalle det? Snekkeren, han som har M i sløyd, så begynner du å snekke i kista her, først og sist. Ja, altså, det er greit å ha litt sånn helseperspektiv på det, men da tenker jeg at okay, kjør på med karbohydrater, da, i hvert fall, og masse proteiner, og så litt mindre på fettet. Mye karb får du deg i løpet av en dag, hvis du skal spise deg opp? Nei, det er en av de fine tingene med å drive med som strongman og styrkeløft i stedet for kroppsbygging, at jeg trenger ikke å telle. Altså, jeg bare døtter meg så mange det klarer. Ja. Det jeg får til, det får jeg til. Du har ikke målet innmellom for nei, å ha litt sånn... Nei, jeg har ikke det. Jeg skal tippe 6-7000 kalorier, kanskje 6000 kalorier. Kanskje, ja, da spiser du bra. Det er jo en del, altså jeg spiser jo mye da. Men jeg klarer liksom ikke å trøkke meg. Jeg har prøvd å tvinge meg litt mer, så får jeg en fort mageknip da. Ja, men altså, når det går over 5000 kalorier om dagen, så for folk som ikke har prøvd på en måte å spise mengder med mat da, i hvert fall hvis du jobber litt at du spiser ganske ren, god, sunn mat, så det er jo tull. Altså sånn som jeg spiser ganske sånn normalt sunt nå, og jeg sliter med å få med 2000 kalorier om dagen, ikke sant? For det er jævlig mye mat hvis du dropper Mac'eren og Burger King og Ben & Jerry's og sånne ting. Jeg pratet med en strongman som var, han var ganske hard i kroppen, jævlig stor, og så spurte jeg, men hvordan var det du spiste, og du holdt på å være på topp, for han var jo helt i Norgestoppen holdt på. Han sa han, jeg spiste jo på Mac'eren i hvert fall, så tenkte han litt om, i hvert fall en gang om dagen. Så, ja. Og jeg tenkte, jeg skulle si en gang i uka, eller noe, i hvert fall en gang om dagen, da. Det kunne bli mer også, tydeligvis da. Ja, minst en gang om dagen innom Mac'eren. Vet du, jeg hadde jo en periode når jeg var yngre, når jeg trente, jeg var jo litt med på strongman-opplegget, men da, når vi skulle prøve å legge på oss, når jeg var yngre, men da hadde jeg også en høyere forbedring, da vet jeg liksom at jeg banket mer at en liter med vaniljesaus før jeg la meg og sånn. Så, det er ikke så dumt, du skal ikke kjimse av vaniljesaus. Ja, du får jo kalorier så du smelter, ikke sant? Det er lite fett, forholdsvis lite fett. Ja. Jeg trodde det var kjempe mye fett i det, men det er ikke det. Det er veldig mye karbohydrater da. Masse. Og så er det litt sånn tjukt, så du Mette føler, det føles bare riktig. Det er bare all right. Kald vaniljesaus. Å drikke vaniljesaus føltes bare så veldig riktig for deg. Ja, vi drev med jævla mye sånn dumt. Jeg vet ikke om du har hørt det, han Bjørn André her noen ganger. Ja, han er en morsom fyr. Ja, utrolig sterk, veldig sterk fyr, og utrettet utrolig mye, og så er det jævla artig. Ja, det er type det også. Så. Han er jo noen år yngre da, så han begynte jo da jeg Vangen, og vi drev trente på Tom, Tom Vangen. Det er en gutten sin som kan presse benk. Ja, han dyttet to når Calvin var oppi her. Jeg begynte han Calvin, en amerikaner. Jeg bodde et år i Thailand, og så trente han hele der. Og da ble jeg kjent på Calvin, en gammel styrkeløfter fra USA. Skjønner, så kom han over til Norge, og han kjørte en Tom på knalltøff diet. Og for Tom er jo en sånn, banker seg et kneipere og to liter melk liksom, til lunsj. Det er bare alt går i grisen. Bare, bondesterk. Ja, skrap ned i rakfisk og lutfisk, alt går i den, ikke sant? Så Calvin liksom, var liksom mer på proteiner, fett og karbon og sånne ting. Da tror jeg uten skjorte hadde
272,5 kilo, ja, nettopp. Ja, for Tom er jo helt, helt absurd i særlig pressøvelse, skulderpress. Ja. Ja, jeg har en, sittende militærpress, har jeg kjørt en femmer på 120. Ja. Og jeg synes, det ikke så mange som tar femmer på 120 kilo i sittende, men jeg tipper at Tom knuser vel den rimelig lett, vil jeg tro. Ja. Bjørn og presse. Ja, men Bjørn hadde jo Norgesrekorden, eller har vel fortsatt Norgesrekorden i stokk. Stokk, ja. Ja. Husker, ta over 200 kilo over hodet, det når hun der som sitter og trykker her nå var litt av, kanskje et år eller to, så hang hun med bleia og var med rundt på gummi hodet. Ja, ja. Da vet jeg, det tredje ligger på YouTube, da tror jeg Bjørn var første gang han presset var 180 i militær. Og da, når han var på turen, så glapp han, så han gikk i stativ, og da ser du, hun sitter med sånne store øyer bare og ser. Altså for å sette ting i perspektiv da, Sven Karlsen, legenden. Ja, fy fader. Han hadde jo verdensrekorden i så mangt, holder på å si, men blant annet i stokkpress, han hadde vel, da var han vel på... Ja, nå kommer Sven til å ringe meg og kjefte meg hvis jeg sier feil, men jeg tror det var 185. Ja. Så får du slå opp på tråden etterpå selv hvis jeg tar feil, hvis han har løftet meg. Men jeg tror det var 185. Og det er klart at Bjørn André da har 200. Mm. Så sier det litt, fordi som sagt, Sven var... Ja, altså, Sven var jo verdens sterkeste mann. Ja, bostadlig den sterkeste mann på hele planeten, og han tok 185 i stokk, og Bjørn André har tatt 200. Ja. Men på den tiden Sven var verdens sterkeste, så du hadde Sven, altså det var jo veldig mye kule utøvere da, og mye sterke utøvere, så det var jo på en måte, på verdensmessig, så var liksom strongman, dette var liksom etter Kassmeier har gått litt av, og noen greier, men det er en vanvittig ting å klare å få til å bli verdens sterkeste mann. Ja. Og det var ikke dårlig koppel han konkurrerte mot AL. Det var mye bra aktører på markedet. Altså. Altså, du skal ha trent litt for å slå de gutta der. Altså. Ja, ja, ja. Det er Magnus Samuelsson. Magnus Samuelsson var det jeg skulle si, ja. Ja. Han har noen video, han markløften til han Juko Aho, da. Han står og repper med 360, som er ganske... Det er klart at så kommer jo Eddie Hall da, og tar 500 i mark. Ja, ikke sant. Ja, ja. Da lurer du på liksom hva jeg har drivet med i alle disse årene. Ja, ja. Jeg har persen min i mark, jeg har for øvrig 3,20. 3,20, veldig bra. Ikke så, ja, det er ikke så, men skulle gjerne hatt mer. Altså, 3,50 er jo et fint tall, men det står liksom dønn stille uansett hva jeg gjør. Altså, jeg får liksom ikke opp den siste, men kanskje det er den vaniljesausen som mangler. Det er det. Jeg har noen gamle triks jeg skal finne fram, gamle boka. Altså, send meg den kokeboka her. Men det folk skal være klare over, altså markløft er jo en fantastisk øvelse, men jeg liker å si dem sånn, altså, ikke alle, da, men veldig mange kan komme seg til 2,40. Kanskje 2,50 i mark. Men derifra oppover, så skiller du virkelig klien fra veta. For en ting er på en måte å klare å dra 200-220, og kanskje være veldig seriøs en år, kommer jeg på 2,40-2,50, men dere gutta som da vipper over 300, altså det er forskjellen fra 150 til 220, er veldig, veldig liten kontra fra 250 til 320. Altså det er et hav opp der. Jeg må bare si, jeg lar meg imponere når stangen bøyer seg og trekkes over 300 kilo fra gulvet. Altså. Jeg hadde 330 over knærne, og når jeg først har fått den over knærne, så pleier jeg ikke å stoppe. Men da skjedde det et eller annet, jeg litt sånn, nappa litt, og så glapp den. Ja. Så tenkte jeg, ja, men da drar jeg neste gang. Men det har gått noen år siden jeg fortsatt ikke har fått opp den på 330, så det er litt bitter. Ja, men Markus, det er jo en mental greie, for innmeldet så får du noe sånt, du kan få en sånn mental mark og bøy. Veldig fort å få mentalsperrer der, og så bare altså den 3,30-en, altså, at det henger seg. Som er med knebøy, så har med drakt og bind, så legger du på så voldsomt mye mer enn den kroppen i utgangspunktet tåler, ja. Og da får du den der fight or flight reaksjonen, da kroppen får panikk, ja. Og bare vil vekk, og så må du liksom tvinge deg selv til å bøye deg ned, ja. Og så kommer du til et punkt hvor drakt er så stram, og knebøyene er så stramme, at du klarer ikke å komme noe dypere uten at du da begynner å gjøre dumme ting, som å krumme ryggen eller skyte knærne frem for liksom, prøve å komme deg ned når det egentlig butter, fordi det er for stramt. Så akkurat den knebøyen er... Det skal tøffe huet. Styrkeløft knebøy, det er noe helt annet enn det å så trene knebøy med bare belte og... Mm. Og ikke noe mer enn det, altså. Det rå knebøy er noe annet enn det å løfte med utstyr. Ja, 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 så det er mange som tenker at liksom, er folk som løfter liksom 400 knebøy, ja, men har på seg stramme drakter og stramme bind og sånt. For det første skal du ha på ganske mye vekter for å klare å treffe dybden ordentlig, og så er det som du sier, det mentale med å legge på liksom 50, 60, 70 kilo mer enn det din egen kropp egentlig tåler.
Ja, for det, det som er sannheten er når du har dette på skuldra og du går ut av stativet, så, så har du de kila på skulderbladet, og du får den kompresjonen i ryggraden, og du kjenner i kneet, og, så, og den, så den blir du redd av, og så skal du faen med sette ned. Så skal du begynne å jobbe med det. Ja, den er tøff å gå ut med det. Jeg kjøpte en ny drakt nå, for den forrige ble for stor etter det hadde gått ned så mye i korten. Ja. Jeg kjøpte en stramme, og den var jo helt stramme. Når jeg skulle begynne å løfte med den, da, det la jeg på, jeg tror vi hadde på 3,20 eller noe sånt nå, i bøyen der. Jeg kom ikke så veldig dypt ned, men. Nei. Men jeg merker at den dro jo på en litt annen måte. Ja. Så kroppen var ikke vant til den drakta, for du fikk litt annet. Han har tritning på det, ja. Ja, han var, det ble litt sånn ustabilt og uvant. Han dro litt, litt forskjellig. Så selv om jeg liksom kom ned en halvbøy eller sånt, så gikk jeg opp igjen, så hadde jeg jo skikkelig krampe i begge ryggstrekkerne. Jeg hadde jo vondt i ryggen i over en uke etterpå, ikke sant? Ja. For at kroppen den ble helt anspent og låste seg fullstendig, ikke sant? For at nå er det ustabilt her, dette er uvant. Ja. Dette er noe som jeg ikke er vant til. Ja. Neste gang jeg brukte drakta, så var det jo mye, mye bedre. For da hadde liksom kroppen, drakta hadde kanskje via seg litt ut, satt seg litt kroppen og liksom mer forberedt på at ok, den drakta her er ikke som den forrige. Mm. Så det er mye sånne ting som det der, altså det å komme ut av banen og sånne ting, benkpressskjorte som plutselig drar stangen i en annen retning enn du er vant til. Og det er, jeg har aldri prøvd å løfte med utstyr. Klokker den? Nei, det er en spennende opplevelse. Ja, det var liksom da jeg slutta med trim, så det var kanskje da det egentlig begynte å bli mer normalt med utstyr. Så tenkte jeg, men det er gammel, vet du. Det er Tom Vangen med en sånn skikkelig skjorte, sånn der trelags monsterskjorte. Da har det skjedd ting da. Vi ringer, Tom etterpå, så spør han. Jeg trener jo en onsdag i måneden, og jeg trener sammen med en som heter Morten, veldig ordentlig fyr. Ja. Han er jo sånn styrkeløftfanatiker, og han... Han var Nord-Europas største samling av drakter, tror jeg. Han synes det er veldig moro å løfte. Men jeg synes det er moro å løfte tungt. Ja. Jo bedre og jo tjukkere drakter, og jo flere lag med drakter, jo tyngre kan løfte. Ja. Så det er mye morsommere å løfte 400 kilo enn 200 kilo. Ja, jeg ser jo den da. Ja, ja. Så jeg tenker at hadde vi fått vangen i drakt, så... vangen inn i noen av de draktene der, og så fått den trent med det der, da, Gud hjelpe meg, da hadde vi sett spennende ting. Ja, for denne styrken der er jo sånn abnorm. Vet du. Jeg husker det var da han møtte Calvin første gang også, for jeg drev og trente strongman da, så Calvin trente meg og en danske nede der, og hadde noe opplegg der, og så pratet jeg på Tom da, ikke sant? Men, og Calvin har jo sett mye sterke gutter, og i området der i Thailand, så kom det mye, Dennis James trente, det var mye store gutter. Men så han skrev nok det bare av, som en sånn gym-historie. Og så kommer Tom nedover, og så kommer han på besøk, og så er vi på gymmet, så begynner han å flytte, ikke sant? Men Calvin, ja, han ble rørt, han ble også så fascinert av Igor, som løftet, liksom. For det var ikke bare gym-historie, han dyttet faktisk, liksom. Faen, slengt på 200 kilo benken, liksom, så repperne, liksom, som det skulle vært. Jeg er god venn med Marius Bjerke. Ja, han kjenner han godt. Er ikke sant, han er jo fra Lørskeivet, sånn som meg. Hadde ikke han 280 i sitt tid? Jo, da han hadde, skjønner du. Men da han vondt i skulderen, så han, i albumen, så han hadde dratt på noen knebein, bare sånn for smertelindring, da. Ja, ja. Men det, 280 er 280, altså. Det, jeg husker jeg så han oppå, da var jeg student, så trente jeg på den trimloven i Lillestrøm. Ja. Nå ligger vi Evo der. Og da kom han, jeg skulle bare kjøre lettbenk, da, så jeg drev å holde på med mitt, og han, jeg bare hilste på han, og vi hadde møtt han. Jeg tror jeg møtte han en par ganger før, for trente med han Odd Haugen. Ja, han er jo sånn legende. Jeg trente sammen med Odd Haugen, jeg var ferdig i militæret, så... Tror jeg spurte Roy Holte, liksom, hvor kan jeg trene strongman? Så, på Romerike. Så jeg hører med Odd Haugen. Så, Odd Haugen, han er jo faen meg Amerikas sterkeste mann. Han bor i USA. Nei, jeg flyttet til Norge. Så fikk jeg plutselig telefonen. Ja, det er Odd Haugen. Har du lyst til å komme og trene? Klart jeg har det. Trente sammen med Odd Haugen. Og der var Marius innom, så jeg hilser litt på ham. Så så jeg han oppe på trimloven, eller hva det var, lignet. Og da lå han liksom alene uten sikring, og så lå han og kjørte en sånn lette femmer i benk. Det der var jo en del skive på dette her da. Så liksom, om jeg hadde hatt på, nei, jeg var bare lett, jeg skulle bare lett døkt i det. Men jeg bare, nei, det var jo en par hundre kilo da. Så jeg bare la kjøre til 4,5 platte, ikke sant? Skjønner du, noen lette reppere, det var lette femmer eller noe på 200. Og det var ikke noe sånn, trengte ikke noe sikkert. Han ser bra ut en dag i dag. Ja, han begynte med crossfit-greier og sånt, men han er jo en jævla gründer, ikke sant? Med tattoo-studier og eiendommer og... Marius er kjempedyktig. Han driver crossfit Lillestrøm. Ja. Ble helt hekta, bitt av en crossfit. Han ble bra der, og han så ut som Milo Nova der også, ikke sant? Ja, for han dyktig. Jeg har ikke noe greie, så mye greie på crossfit, antar at jeg vet han ble helt hekta på det. Han er jo rå i det han driver med. Ja, ja, ja. Enten det er idrett eller annet, så har jeg helt sikkert vært kjempeflikt der. Han var jo instruktør og sånt, så... Han driver den crossfit Lillestrøm, og så har han jo treningssenter ute i Flateby. Ja.
Man driver han og, og broren hans og, og holder på der, så jeg trener. Det, det er der jeg trener, er hos på gymmen etter Marius. Kult, kult. Sånn i all hovedsak. Og som sier, grunner av driver. Jeg gir næringseiendom og leier ut og driver et par tattoo-studier som går bra. Det er en veldig, veldig dyktig, dyktig fyr. Kjenner han Høgdal, du var sikkert? Ja, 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 Tore, ja. Ja, ja. Jeg kjenner han. Jeg lenge siden jeg pratet med han, men også, han var også han drev også, ja, for jeg, han, ja, han konkurrerte på samme, var minus 105 i Kristiansand en gang i tiden. Jeg ble på redd ærte, han Høgdal satt og spiste med legge på det. Men han, på, han er jo sånn omsing i marken, så, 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 tynn og lang, men han jo drog noe jævlig mark, husker jeg, var det oppe over 300 eller noe da? Jeg husker, altså det var bare sånn forhold til, ja, i forhold til lengde og sånn, så tenkte jeg bare, hvordan faen forhold til var, dette der? Ja, jeg husker han var... Så han var sterk, men han trente med Marius da? Ja, han, og, han trente også med Marius. Ja. Så han var også veldig god slåmenn utover. Men når vi først har nevnt på Sven Karlsen, altså Viking Karlsen, også når du sier Odd Haugen, det er jo en legende. Altså når du ser han da, altså som, i hvert fall på TV, han er in person, så er han og diger. Og så når du tar den i hånda, så merker du at det er et mannfolk, ikke sant? Men han kom ned med seg solbrillene sine, og han ser jo liksom ut som en pensjonær, ikke sant? Og så løfter han noe så inn i her, altså jevnt sterk i alle øvelsen. Så han plasserte seg jævlig bra hele tiden. Ja, Odd var sterk. Rolig og teknisk god, og så var han sånn der all-arounder, egentlig ganske sterk i alt. Og så husker jeg, han var sånn, han, hvis det var noe som gikk dårlig, så irriterte han seg over det. Ja. Og så det var ikke sånn at han bare liksom, ja, ta på vinden med sammen. Han gikk jo irritert seg en uke eller to, så var det noe som gikk skjeis. Ja, ja, ja. Men så la han det bak seg. Ja. Og så fokuserte han videre. Og så han hadde liksom den der gløden. Og, så jeg trente med han, så var han vel 52. Han var jo Amerikas sterkeste mann i 99, da var han jo 50. Ja. Han trener jo fortsatt. Ja, for det er på det nivået der at Bill Kastmeier vet hvem Odd Haugen er, liksom. Ja, ja, og han vet helt sikkert godt hvem han er. Og det sier litt, da, for Kastmeier har kanskje vært i boka mi, da. Altså, klart, Marius Budanoski. Det var jo et show. Men Kastmeier... Han konkurrerte jo også mot Budanoski. Stemmer. Men Kastmeier for meg, da, er liksom kanskje tidenes sterkeste gubbe. Han var jo sterk i alle muligheter. Han var jo verdensmester i styrkeløft, han. Hadde vel, var det 1100 han hadde på den tiden, så med de draktene du hadde, det var ikke langt der så mye. Men han fikk jo ikke lov til å være med å konkurrere, han i Strongman, for han utklasset, det var så stor forskjell, så det var 3-4 år. Ja, det var en periode han ikke fikk stille. Fikk ikke stille, for det var jo ødelagt sporten. Altså sånn, 1100 kilo samlet, ja, har du 400 i mark og 400 i bøy da, så det er vilt. Skal du fortsatt ha 300 i mark. Men har du sett på skuldrene til Kastmeier, og så ser du på skuldrene til Tom Mangen? Det er litt av samme bygningen på topp. Altså den rundheten, altså den, så det, det er en sånn... Jeg har ikke studert den så nøye som du tydeligvis har gjort, men ja, det er jo store karrier. Ja, store karrier. Brøttal og greier. Jeg husker, du hadde jo altså han som til Lillestrøm, han Gunnar Østby. Ja. Han konkurrerte for IL Kraftsport, og han var jo europamester i 84 i styrkeløft, og han har også hatt kongepokalen i vektløfting, så han har vært en av de som har gjort det aller best, altså hvis du tenker de to idrettene sammen. Og han er også sånn en legende. Han gikk bort for noen år siden. Han trente en del sammen, for han trente i Lørnskog, AK, i mange år. Og han er også sånn fyr som liksom vanker masse historier om. Og han hadde en sånn grepsstyrke. Ja. Sånn en helt absurd grepsstyrke. Så har noen som fortalt meg om en kar som hadde stått og dratt 2,20 i mark. Ja. Og det er jo en del. Ja, det er mye vekter da. Ja, så hadde Gunnar stått og sett på han, en brummendørning. Opprinnet, så står han og så gikk han bort og så... Ja, for nå prøver jeg å se om jeg kan ta dette. Da gikk han bort, og så tok han i midt på stangen med en hånd. Bare tok han stangen i midten, altså på særrateringen i midten. Og så med en hånd, så dro han det rett opp, 2,20. Markløft med en hånd. Ja. Og for det, altså når folk drar mark på over 200, så er liksom de normale menneskene på kloden har jo da låsegrep. Ja. Ja, og overhåndsgrep, hvis du bruker to hender, det er to vitt forskjellige ting, ikke sant? Ja. Det er ganske heftig. Og når du da gjør det med en hånd... Nei, altså jeg måtte prøve. Det er sykehus, vet du. Jeg tror jeg så vidt klarte 130 med en hånd. Altså en ting er å plukke opp Farmer's Walk og sånn, men der har du en låst stang. Altså, den ruller ikke, vet du. Her har du en stang som ruller, og så er den jo så lang, den stangen, så det blir ubalanse. Ja, for Farmer kan du på en måte vri litt inn i skinnet. Ja, så drar den ikke liksom så langt. Du henter ikke Farmer'sen fra så langt. Nei. Så det var også noen som fortalte meg at han hadde gått gjennom gym, han hadde tatt to sånne 50-kilos-plater, så det er Eleiko 50-kilosene, de er jo tjukke da. Ja. Han prøvde å ta to sånne 25-kilos, bare for å se tjukkelsen. Så han hadde tatt en i hver klype,
Ja. Sånn bare gått med en 50 kilos i hver hånd gjennom ja. Lokalet, og så hadde pokker meg tatt og så heiste opp og lagt det på i knebøy. Det sykehus, det sykehus. Og det sånn jeg aldri ikke vært for at det var de som sa det var voksne folk som kjente den. Ja, ja, og så hadde noen andre sagt det. Hadde ja. Noen sagt det om noen, så jeg sa, da må du ha sett feil. Ja, ja, ja. Det var 15 og ikke 50. Ja, ja. Å ta 50 kilo sånn i klypa. Ja, for bare 20 blåskivene. Mm. Du skal ha ljus. Du kan ja. Ikke ha søvmjølk i fingrene da, vet du. Nei, altså det er... Og 50, og de er breiere også, vet du. Ja, jeg tar ikke 50 kilo i en. Jeg tar følte du litt på, husker du, var du litt fan av Torkel Ramdahl og sånn du var, den gamle? Har du sett noen av de filmene der? Jeg har sett noen av de filmene, det var så mann. Magisk. Han var jo med i Europas sterkeste, ja, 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 ja. Da kan man være med verdens sterkeste. Var det i Holland eller noe, dere dro ja, ja. Med båter og noen greier? Ja, dro med båter og noen markløfter, han var jo vild i mark. Ja, for han var 370, 380. Nei, jeg tror han hadde ikke han 400, Torkel Ramdahl. Kanskje han klarte det, for det var en sånn der tegnet han sånn kors ute på brystet sitt med kritt ja, ja. Og drev på og vridde seg. Og det var, men han var jo veldig ute på at Mellan Strongman greia var ødelagt, for det ble en sånn kondisjonsidrett, mente han da. For han var mer å løfte ett tungt løft, ja, ja. I stedet for å reppe alt da. Så jeg vet han peip litt om når han var med i den der VM eller NM. Eller da var han jo allerede en gammel mann, var det ikke det? Han var jo litt oppe i året når han var med i Strongman. Han er en morsom type da. Sven Karlsen vet jeg fortalte en historie der om, og så det var vel en av inspirasjonene at en Sven hadde møtt en Torkel på en hos VM. Ja, det tror jeg nok. Han hadde tatt liksom tak et sykkeldekk, og så han klemte flatt med tommeren sin eller etterhvert. Så det blir noen historier, det er tøft. Det blir noen sånne ja. Sirkusløft etter hvert, ja. Men er det mye av de gamle, liksom de legendene som gjorde at du også syntes det var kult å begynne å løfte tungt? For det... Ja, jeg synes det er sånn når du satt i den styrkeløftklubben der og hørte på de fortelle om gamle gutta, ja. Hvem som gjorde ditt og hvem som gjorde datt. Og... Det var jo kult, det var ja. Jo det. Og så var jo Strongman på TV, var jo kjempemoro. Og det å ha, når jeg da var ferdig i militæret, tjenestegjorde på Setermoen og Bardufoss, ja. kom hjem igjen da, og så lå det liksom en e-post fra Odd Haugen og spurte meg. Oh. Han trente på der jeg sats på Lørskan. Men da hadde han, altså hovedkvarteret til sats lå jo da, så jeg kunne bare sykle, for da bodde jeg hos foreldrene mine. Ja. Så var det bare å sykle 10 minutter, og så var jeg der. Og så trente meg liksom der var. Og, det, og så trente jeg med Odd, ja. Og så dro jeg hjem og skrudde på Eurosport, og så jeg Odd på TV. Tenk på det. Det var liksom sånn, det var sånn uvirkelige greier. Ja, ja, ja. Det var jo drikkult. Det er motiverende. Og så hadde han noen sånne fantastiske episoder med Odd, hvor det var liksom, han hadde jo fått laget en del utstyr som hadde en ganske tung egenvekt. Ja. Du skulle være ganske sterk for å klare å løfte det uten å legge vekt i. Ja. Husk lupingen, det var den der joken som var så... Og på den tiden, jeg var jo ikke på langt nær så sterk som jeg... Da var jeg liksom helt i startfasen, ikke sant? Dro 2,20 i mark eller noe. Og så var det en joken da, som han jobbet med. Ja. Ja, det var jo riktig vekt for han. Han tok av litt... Jok er da for folk som ikke vet. Ja, ja, ja. Der, du legger den på ryggen, en sånn åk, ikke sant? Ja, skrev, sånn, rett og slett skrev, så du løfter opp, og så kan du løpe av gulvet med det. Ja, noen som tenker... Tenker en, som du legger en styrkeløftstang på ryggen, men så går liksom ned på siden, ja, og så ja. Fester du vekter i banen der. Ja. En god gang, altså åkebæring. Mm. Og jeg husker, jeg klarte ikke å reise meg opp med dette her, og det var så tungt. Så jeg prøvde 3-4 ganger, og så fikk jeg det ikke til. Og så ser Odd på meg, så ser han at så er det helt sånn rolig. Ja, vi går ikke her fra før jeg har gjort det, så det er bare å fortsette. Jeg har prøvd 4 maksløft, jeg har ikke fått drikke opp det. Ja, ja, nei, men da blir vi her da. Ja. Og til slutt så klarte jeg jo faktisk på en eller annen merkelig vis å få det opp og gå noen meter med det. Så ja, da er det greit, nå fikk jeg lov til å gå hjem. Ja, ikke sant. Og det var jo dekk der, og sånn, hadde jo letteste dekk hans var jo 350 kilo. Ja. Og det er ikke noe sånn problem nå, men du ikke har gjort det før da. Ja, og så altså, er det forskjell på, hvis du har et dekk med greit knotter i, ja. Så er det lett å flippe 350. Men har du et som er ganske rundt, og du ikke får liksom ordentlig tak på det, ja, det så det er ganske stor forskjell. Og så husker jeg ikke om vi hadde, om vi brukte tacky på det, likevel det er stor forskjell på om vi bruker klister for å få ordentlig tak. Så husker jeg jo Marius kom inn og bare slang det dekket vegge mellom. Brukte sånn rockering? Ja, det var nesten, altså, det var sånn at, det var nesten sånn fiskesprett. Altså, tok liksom ett flipp, og så nesten sånn flippet 3 ganger bortover av seg selv. Det var så lett for den. Så tenkte jeg at det er jo mulig å håndtere det dekket her. Jeg må bare bli sterk. Øve litt. Så hadde jeg mye sånne tekniske ting som jeg spurte Odd om. Altså. Så ofte pleier jeg å se meg som du må bare ta i. Bare bli sterk. Ja, ta i. Ikke tenk så mye på teknikk. Og, nei, nei. Bare ta i. Så tenkte jeg at det var en veldig sånn enkel tilnærming. Da. Men nei, det var moro det. Altså. Jeg gikk som farmer's walk. Så, var, så vidt jeg klarte å reise meg opp med det. Det var maksløft å reise meg opp med det. Ja. Så ja, det er 20 meter, så du skal sette deg fra det her. Tenkte jeg, gud bedre. Så jeg var mye stiv og størl, men det var utrolig moro nå. Ja. Men da har jeg gått litt tilbake til styrkeløft. Jeg tenkte at nå
Jeg har litt lyst til å prøve å se om jeg får... Nå har jeg blitt 40 da, ja. Så jeg har fortsatt årene foran meg. Mm. Du ser Odd, det jo... Jeg påstod at du var på dyre grava i sted, gjorde ikke det, før vi gikk oppover her? Ja, da får jeg ut å slå deg da. Ja, det ser vi, du måtte skjelpe meg litt. Ja, da måtte du et par ørefiker. Vi har jo ikke mer enn 35 år igjen. Jeg tror mannlig gjennomsnittalder 72 år på verdensbasis. Ja, nei, men jeg skal... Så vi har brent opp, så vi passer på å kose. Ja, det var det da. Må begynne å drekke. Ja, det var det. Drikk meg så godt. Nei, så jeg, men det er jo fullt mulig å holde det gående. Jeg går jo til naprapat, og jeg har ikke noe mer vondter nå enn, jeg var, enn for 10 år siden. Har du klart deg uten avrivninger og skader, eller? Masse avrivninger hele tiden, men ja. Det gror så fint. Det gror så fint, så fint. Jeg hadde en svær en i brystet i 2010, den brukte jeg 2 år på, og da reiv jeg 30% av brystmuskleren. Så jeg var blå oppover hele. De trodde jeg hadde tatt sena, og legen sa at det er sånn 50-50 sjanse for om du blir invalid eller ikke. Mm. Men den har blitt helt fin, den. Jeg har tatt med skjorte. Men jeg tør ikke å maksløfte uten skjorte. Nei. For jeg tror jeg har litt, altså brystmuskler på andre siden har begynt å murre litt. Og, men jeg løftet på en god benk. Jeg kjøpte benker fra USA. Ja. Så alle scener jeg trener nå, så er det en sånn benk som jeg har kjøpt, som er sånn jeg vil ha. Ja, ja. Det er riktig bredde som får skulderblad innenfor. Ja, jeg skal ha den, den stangen, jeg skal ha den benken. Ja. Det blir vanlig, ikke sant? Jeg skal ha det sånn og sånn og sånn. Men da jeg løfter på god benk, som er stabil, så gjør det ting utrolig hvordan du da, ting blir bedre. Ja. Og så albuene inn, og yes, bruker letsen litt, lærer litt sånne ting. Så har det ikke vært noe problem. Løfter du med skjorte, så får du ikke avrivninger i bånd. Nei. Mye annet rasjon kan skje, men ikke det i hvert fall. Men det du ser med de benka, altså hvis du har en benk da, som er kanskje akkurat hakket for smal, så at du ikke får skulderblad riktig inntil, og så får du den, og så i løftet så får du den vingeren, det er da avrivninger skjer, vet du. Ja, det er det. Altså du kommer utenfor. Jeg vet ikke, jeg tok skuldra med en gang for 100 år siden, og da drev jeg kjørte opp, så jeg tror... Kanskje jeg hadde 120 på, og så trente jeg med en danske, og da følte ikke han med, liksom, for vi drev og skulle ha videre oppover. Og da, på en eller annen måte, når jeg tok ut vekta, så tok jeg det ikke alvorlig, så jeg slapp meg ned før jeg hadde egentlig satt den i posisjon, for jeg tok det ikke, og da, bam. Jeg kjøpte på, jeg blir ikke sponset av noen, så dette er bare noe jeg sier for at jeg mener det. Rogue, så får du kjøpt en benk som heter, det er vel Donny Thompson som har utviklet den, Fat Pad. Ok. For det er jo selve padden, altså puta du ligger på. Ja. Og den er brei, ja. Og den er tjukk, og den er god. Ja. Og når du løfter med dem, ja. Løfter på den benken der, og du også skal løfte på noe annet etterpå, så merker du at alt er noe annet er noe dritt. Ja. Så jeg kjøpte to. Så skal jeg en på hytta, og så skal jeg en på Grimmie Flatby. Ja. Så har vi allerede en hos han, Morten. Mm. Det er der jeg trener benkpress, for der har de den benken som jeg skal løfte benkpress på. Mm. Ferdig snakket. Det blir litt sånn, sær. Ja, men det handler jo, skal du dytte litt i benk, så handler det om at du får samlet skuldra, du får skulderbladet innenfor, du får spent deg riktig, så at du får liksom en kompakt god kropp og dratt litt av med letsen, så er det jo sjansen for å skade seg mindre. Ja, men det har jo masse småskader og småavrivninger hele tiden, og så etter jeg kjøpte den benken der, ikke noen ting. Ingenting. Jeg får vondt i skulderen, da er det noe annet. Ja, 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 ja. Men det er en annen problematikk igjen. Men hvordan regiment er det du trener etter? Altså, hvor mange dager i uka, lange økter kjører du? Hva? Fire dager i uka, synes jeg er fint. Ja. Nå kjører jeg knebøy på mandagene. Ja. Tung benk på onsdag, mark på torsdag, lett benk på søndag. Ja. Eller benk, og det blir overkropp da. Ja, ja. Ja. Så jeg har ofte alternert litt mellom benk og så om jeg har benk da først og så skulderpress etterpå eller motsatt. Når jeg drev en strongman så var det mest da tenkte jeg veldig lite benk og bare press over hodet. Ja. Nå er det litt motsatt da. Og det er litt også at jeg har litt vondt i den skulderen, men det blir flink til å tøye og det var litt sånn jeg gjorde at jeg hadde på en måte typ en sånn tresplitt og så hadde jeg en bonusdag da. Dag 4 så var det litt mer åpent for hva jeg kunne drive med. Ja, det er også en mulighet. Ja. Men jeg tenker overkroppen 2 ganger i uka, og så 1 dag i uka med rygg, i praksis markløft da. Mm. Markløft og baksider. Har du lange økter og mye rep, få rep? Ja, det blir 2,5 timer i hvert fall. Ja, såpass, ja. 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 Ja, men jeg skal kjøre mye tung knebøy da. Ja. Knebøy, så holder jeg på, og da er det knebøy. Ja. Da er det knebøy uten utstyr, knebøy med utstyr, og så er det lockout. Ja. Så da står jeg liksom i 2,5 timer og bare trener knebøy.
Tøft. Og det er jo den kjipeste øvelsen å trene. Det er jo ikke noe som er så... Det var jævlig digg å komme hjem og få sånn mat etterpå. Da. Ja, når du er ferdig på det. Ja. Tar den på mandag, så er du ferdig med den. Ja, ja. Men mandag, mandag er en drittdag, uansett. Ja, ja. Så den er ødelagt. Mm. Så ofte så er det... I det du står opp, i det vekkerklokka ringer mandagsmorgen, så er dagen ødelagt. Ja, da er det kjørt. Du kan liksom godt kjøre knebøy da, så blir du ferdig med det. Men så er det egentlig ikke dumt, for ofte så får du spist litt mer søppel, så du er liksom litt mer karba opp løpet av helgen, så du har jo ofte litt skyv i kroppen, opplever jeg da. At, i hvert fall jeg, for helgene så har jeg kanskje litt bedre tid til å spise, og så får jeg litt mer, og da er liksom kroppen litt mer ladet. På mandag også, så litt lurt å ta under de tunge dagene. Kan være noe i det, altså. Jeg merker det har mye å si for overkroppsstyrken min, om hvor mye karbohydrater jeg har fått. Ja. Så har jeg liksom torsdagen nære markløft, og den trener tungt. Er du glad i mark? Ja. Det er greit nok, jeg trener det tungt da. Ja. Så tar meg liksom ordentlig ut, men da er det liksom, ok, men da er jeg ferdig, da er jeg helt ødelagt. Ja. Da går jeg som en krabbe ut av gymmet. Ja. Og så vet jeg på fredag, drar jeg til naprapat, blir så massert og knadet opp. Så kjøper jeg meg en Red Bull og en kyllingbaguett. Ja. Så jeg er veldig glad i rutiner. Sånn skal det være. Ja, ja, ja. Det skal være sånn og sånn og sånn. Da skal jeg ha kyllingbaguetten min. Og da, er liksom, da kommer helgefølelsen ned. Da sitter de siste timene på jobb der. Ja. Spiser den og drikker Red Bullen min. Da er det fredag. Og så er det fri på fredag og lørdag. Og så er det benke hjem på oss. Nice. Dette har gjort det årets vis. Ja, jeg byttet litt om på dagene. Jeg fant ut at nei, må bytte tilbake. Må ha det akkurat sånn. Så hadde firkantet, og så skal jeg ha havregrøt i frokost. Mm. Så havregrøten er borte, så jeg har glemt å kjøpe, så det er tom for melk. Det blir stress. Da blir det tull. Det går ikke. Ja, ja. Da blir hele OCD-en min ødelagt. Ja, ja, ja. Er den dagen ødelagt. Nei, altså, jeg er glad i rutiner, men det funker. Det er det som jeg liker. Jeg liker å ha det som det skal være. Ja. Lunch og sånn, hva pleier du å... Så Fjordland har jo gjort livet lettere for folk da. Ja. Så det er mye fin Fjordland på markedet. Ja. Det er det, så det... 2-3 stykker slengen, eller holder du med igjen? Nei, da, det holder med igjen. Jeg spiser, som sagt, for meg, det er mye god næring i havregrøt. Har du mange måltider? Proteinshake, og så er det... Ja, skal vi si, det blir proteinshake og havregrøt i frokost, og så er det gjerne noen middagsmat fra Fjordland til lunsj midt på dagen, og så ja. Spiser jeg en middag til før jeg drar og trener. Ja. Og så er det jo shake da, jeg trener med ja. Masse karbohydrater og kreatin og sånne ting. Og så kommer jeg hjem, og så spiser jeg middag til. Ja. Så blir det tredje middagen. Ja. Og så tar jeg en stor shake før jeg legger meg da. Ja. Og hvis jeg da klarer å få i meg litt, presse i meg litt rann til før jeg legger meg, så er jo det fint. Ja. Så prøver jeg å småspise litt sånn nøtter og sånne ting. Hvertfall da skal jeg prøve å få opp vekta da. Ja. Og så får jeg drikke den der vaniljesausen din da, den ja, supersausen. Ja. Jeg hadde mye dårlige greier da, så det fant mye dumt. Så. Men da var det sånn, i 20 år, altså, jeg ble jo ikke sånn feit som det blir nå, så da tålte jeg det på en annen måte da. Så du drikker ikke vaniljesaus rett fra buksen lenger? Nei, jeg har denne kronskreis, og magen min er bare kluss. Oh, ja, okay. Så det er ganske størselig kosthold på meg egentlig. Ja, det høres ikke noe særlig ut. Nei, hver gang du spiser etter en sånn, ok, så blir du straffet. Jeg er glad jeg ikke har det, i hvert fall. Ja, da blir det vanskelig å bygge, for å si sånn. Jeg sitter og tenker på, jeg burde jo egentlig satse på kroppsbygging, jeg som er så glad i rutiner. Ja, du hadde funket som pokker på det. Glimmer du ikke å få lov til å spise akkurat det samme hver eneste dag? Jeg vet ikke om det hadde vært bra for meg, altså. Lungemos, så vet jeg, det var store mengder. Nei, det er ikke så ille. Lungemos er jo ikke så, det høres egentlig verre ut. Men det er ganske bra med næringen og sånt. Ja, det er mye næring. Det er egentlig ikke så vondt heller. Jeg vet, på det var på, likte å trene mye da, så åtte jeg noe kald og bare skrella plastik. Det var ikke tema, nedskarer liksom. Ja, jeg får mange gode tips her, men... Tror ikke jeg skal høre på noter av det, for det er ikke noe som funket noe særlig. Nei, det er så forskjell fra kropper. Også noen skal ha karbo, andre skal ikke. Altså, men det handler jo om på en måte å ha rutiner og flytte på rutiner og prøve seg fram. Finne hva som funker for deg. Ikke sant? For du vet jo når du skal opp i vekten, og du vet jo akkurat hva du skal spise og hva du skal trene, og så funker jo det, ikke sant? Så er det noe med det. Men styrke, du har vel over på det i stedet for strongman? Ja, nei, altså det var egentlig... Jeg er glad i strongman, synes det er moro, altså. Det er ikke det. Men det var bare at jeg har lyst til å se om jeg klarer å få et ordentlig... se hva jeg kan få opp nå, da. Det er mange år siden. Jeg sluttet med styrkeløft for mange, mange år siden for å drive med strongman. Ja, og styrkeløft, da er det jo utgangspunktet 3 øvelser. Knebøy, benkpress, markløft. Yes. Og da har jeg litt lyst til å se om jeg tror jeg skal kunne... Altså hvis jeg får det til å klaffe og få godkjent løftene mine og får dybden i bøyen og dette her, så mener jeg at jeg bør kunne ha det inne til å få 900 kilo. Det er bra. Ja, og det er ikke så gærlig. 1000 er litt mye. Mm. Det er liksom det som, da er du en sånn virkelig kar. Ja. Men 900 sammenlagt, det er ikke noe kjimse av det. Det har vært moro å få det. Ja, og det folk skal være klar over da, altså når du gjør en benk da,
så ska du ha en kontrollerad paus. Alltså det är inte någon bouncing nei, av vikten alltså så på något sätt styrkelöst till att bounce över 200 kilo nei, uansett, så det ja så det vangen du kan göra det. Ja han kan. Han ja, greit, du får lov til ham. Ja. De andre, ja, men det är nog med alltså de styrkelöften då. De ska du ha ett godkänt lyft då så är det tyngre än ett gymlyft. Ja, det är det. Det kan vi se. Så nej, så har varit moro och haft godkänt 350 böj. Mm. Jag hade väl en godkänd dybde tror jag på 340 när jag prövade här en gång på konkurrensen. Klart jag miste balansen lite så spottern kom in och tog den. Ja. Det var lite ärligt för då var jag egentligen förbi den tunga punkten. Ja. Så den är lite sur men det har varit moro att ha 350 för det är ett fint rundtall ja. I böj 250 i bänk med skjorta. Det jag har haft jag tog en gång på träning 245. Det var bra. Det var ett svintungt då. Mm. Och så då har ja 320 i marken då så blir det 920 det blir 2000 pund då. Men då är det sällan du maxar i allt på en ja, samma dag. Men då ligger du då alltså 240 och så då ligger du dytter 200 utan drakt då. Mest jag tagit utan drakt var 190 ja. Men så rykte jag den bröstmuskeln efter ja, det då och då brukte jag 2 år på träningen upp igen och jag körde några repper på 160 sån efter det. Ja. Men så begynte jag liksom att få lite problem med den andra sidan och så har det varit strongman och det har bara varit press på huvudet. Ja. Så jag märker att bänken råbänken min har gått mycket ner. Ja, jo, klart det. Men så jag aner inte vad jag tar råbänk nu, men nei. Den ska ju upp då. Den också. Men det viktigaste är vad jag tar med skjorta och det är klart att det är triceps. Inte så mycket. Det är mycket triceps på skjorta. Ja, för du får ju bra skiv i band, ikke sant? Ja. På skjorta. Men... Så latsen är inte så mycket nu då. Nej, det är mer för oss. Ja, du styrer den ju på väg ner då. Ja. Med latsen, men det är därför väldigt viktigt att få mycket mycket triceps och mycket den övre halvdelen där. Mm. Och skjortan slutar att ta. Mm. Där ska du jobba mycket med. Ja. Ja. Så det att ha en halvannen liters flaska, du lägger den på bröstet för någon att hålla den och så lyfter du ner till den. Ja. Lyfter och håller. Nej, inte sånt. Sånne type sån typ träning då. Men ser på skuldra dina så ofta så ser jag du har ju inte typisk bänkskuldra. Så ofta ser jag dem som är väldigt naturlig eller kommer väldigt lätt i bänken har lång har lång ja men jag ser ofta så är det dem som är väldigt starka i bänk har alltså du ser skulderfästet ganska långt ned på triceps de har ja, det har jag inte tänkt på men jag husker det var en som sa det till mig en gång på cykelstävna jag husker inte vem det var en äldre kar så han sa att du har väldigt goda vinklar för cykelhöft. Jag sa så den tänkte jag för du har runda skuldre, det är inte sån skuldre som går rätt ut. Nej, det går inte. Då får du positionen riktig för du ska inte ha stänga för högt. Och när du har runda skuldre så kommer du så långt ner med armarna. Ja. Och det ger en fin bondposition i mark. Är inte sant? Det har jag inte tänkt över. Nej. Men hur det är med liksom längden på hoftebenet med tanke på knäböj och sånt det är inte. Alltså jag får inte gjort något mer utan sånt. Nej, du har det du. Jag har det. Ja. Men det är det du får du tänka över det så hvis du ska liksom bicka upp en sten då så håller hur du håller på spettet. Har vanvittigt mycket att säga si, då. Ja. Om du klarar att dra upp den stenen eller inte. Ja, ja. Så någon har på något sätt väldigt optimal fysik för att kunna lyckas med hård träning och mat. Och så är det också väldigt sån genetiskt av hur mycket juling tåler kroppen din før ting ryker, muskelfester og andre ting. Mm. Det er veldig individuelt. Og så er det selvfølgelig evnen din til å legge på deg og bli stor, altså bygge muskler. Mm. Men det er jo en del som har som det ene, men ikke det andre, at de blir voldsomt fort sterke, og så bang, så har de en kropp som ikke tåler ikke all den julinga, men det går veldig fort unna, og de får veldig fremgang mens de har fremgang. Ja. Så kan du ha de andre da, som tåler... som tåler väldigt stora mängder med träning men som allikevel inte går väldigt sakta då. Ja, ja. Men det är en del av de som har kommit väldigt väldigt långt i idrott som inte var naturtalenter. Ja, men då blir det tuff i huvudet, ikke sant? Ja. Så då håller du på år efter år efter år så men jag vet att det i vart fall för mig det jag fant ut på slutet då var för att jag skulle få för jag har inte lätt för att lägga på mig. Ja. Men för mig så funkar det bättre med mindre träning. Alltså jag tre kvarter begynte, hadde lengre økter enn det, så akkurat så jeg fikk nok stresshormoner i kroppen til at det bare stoppet. Så jeg fikk bedre av intensive, altså veldig lite, bare kjørte veldig, veldig hardt, halvtime, tre kvarter, og så ut, ferdig. 3-4 ganger i uka. Da funket jeg bedre om det. Jeg hadde veldig mange år siden jeg hadde da koset meg med 1,5-2 timers treningsøkter, men da stoppet det veldig, så jeg møtte, jeg er veldig god på å finne plattår, og ble aldri sterk. Kom ikke, det gikk ikke. Nej, det er, man har vissa sådana genetiska medfödda förutsättningar också som ligger där, men klart att det är moro att prova och se vad man kan få till med de korten man har fått utdelt. Ja, det är kul.
Men du har jo kommet veldig langt, altså, du har jo vært på pallplass i Europa, greier, så du har jo da tydeligvis riktig genetikk da, for å drive med dette her. Ja, men det stor forskjell på, jeg kommer på pallen i Spania, Italia, Frankrike, men det klart at konkurrerer i Polen, USA, Russland, så det litt forskjell der også. Jo, ja. jeg har slått et par karer som har vært med i Champions League, det har jeg. Ok. Så det kan jeg slå i bordet med. Men de kom jo da et godt stykke ned da, ja. I Champions League, det gjorde de. Men ja. Så har jo, du nevnte jo Bjørn André Solvang, han har gjort det veldig bra i Champions League. Han har jo prestert kjempebra der, og vært der i mange år, og prestert jevnt høyt opp ja. I Champions League over mange år. Så han er jo en av de norske som virkelig har gjort det bra der. Hadde han Arild Haugen og det var jo voldsomt. Ja, han kom jo fort og ga seg fort, holdt det på å si. Men det, ja, han var jo et vanvittig talent. Og, ja, den steinløftingen var jo helt klingkokos. Ja, han hadde jo verdensrekorden der. Ja. Den står kanskje fortsatt. Jeg litt usikker, altså. Tør ikke å si for sikkert. Var det ikke alle stener på liksom, noen og 20 sekunder? Ja, det var et vanvittig tempo. Og han, jeg husker jeg så det på TV og bare, fy faen! Og han, jeg har hørt mange si at han var veldig sånn smart i måten han trente på. Trente mye, mye teknisk riktig og ikke nødvendigvis så beinhardt hele tiden. Sånn. Jeg vet ikke helt hvordan det er. Jeg hørte bare veldig mange som sa at han hadde en veldig sånn bevisst tilnærming til trening. Og det ikke så rart da man ser den fysikken han hadde. Så han har åpenbart gjort mye riktig. Ja, han så ut som en million dollar også. Ja, absolutt. Nei, altså, han var en sånn skikkelig, og han var en sånn artig fargeklatt også. Ja. Så han gjorde mye riktig, men han ga seg, ja. Røkte ikke av en muskel på han? Eller, altså. Jeg skal ikke spekulere i hvorfor han ga seg, men han gjorde noe det, men han var jo med å være en sterkste mann og gjorde det bra der, kom jo til videre. Ja, for da fikk jeg liksom sånn snusen på at skal vi få en ny Sven Karlsen nå? Skal vi ha en som er med de store nå? For han, jeg tror nok i verdensbildet også ble han sett på som at dette er virkelig en sånn open coming. Ja. Han var jo så eksplosiv og utholdende, han hadde liksom hele pakka der da. Ja. Men nei da, så av årsaker som han må redegjøre for, så ga han seg der da. Ja, ja. Han utrettet jo veldig mye da. Ja, voldsomt. Så, det var en sånn kul epoke da. Ja, det var en sånn gyllen alder for en. Og da hadde vi jo en Rikard Skog og Espen Aune. Ja, da var jo gutta. Det var mange som var sultne da. Det var det. Det var liksom skikkelig, det var gøy å følge med da. Det var mange, mange profiler. Ja, rett og slett. Og ordentlig tøft å følge med. Ja. Sånn er det. Ja, livet videre. Hvordan går høsten, vinteren? Er det bare peise på å jobbe? Dundre på. Det skal jobbes. Ansatte en kar til som begynner, så vi må bare kjøre på, få inn mange klienter og levere gode resultater og jobbe på, så det blir mye av det. Ja. Trene, det skal jeg jo fortsette med. Det har jeg gjort i hele livet. Du har klart å sette titler, liksom? Du har helstempel den tiden. Ja, det må jeg bare gjøre. Ja. Så det skal gjøres. Så må jeg heller bruke litt helger og ta litt mindre ferie og sånne ting. Men det skal til. Så er jeg noen eiendomsprosjekter. Kjøpt en tomt med et hus på. Det skal rives. Der skal det opp en tomannsbolig. Så det er første gang jeg tar med en sånn type prosjekt. Ja. Jeg har jo kjøpt og solgt litt sånn leiligheter som jeg kjøper og flipper videre. Ja. Altså kjøper nybygg og så selger kontraktsposisjoner og sånne ting. Ja. Det er litt med litt utleie av noen fritidseiendommer og sånne ting. Det er artig å prøve det også. Jeg liker å prøve nye ting da. Mm. Men da skal jeg, det er første gang jeg skal liksom utvikle noe da. Kult. Så det blir litt moro, så da skal jeg sette meg tomannsbolig ute i Rælingen. Ja. Så det blir... Det er litt kult forhold til jobben du har ellers, for det gjør at du får en høyere forståelse for hele prosjektet, og altså, da får du kjenne litt på kroppen. Da. Ja. Du er med hele prosessen fra Spanien går i jorda. Det er litt spennende det også. Vi har ventet på noen tegninger fra arkitekt nå, på litt tilbakemeldinger der, så når de er ferdige med ferie, så får vi det, og så får vi vente inn noen anbud, og så får vi se hva det blir til. Så det er et spennende prosjekt, så det synes jeg er moro å pusle litt med. Kult. Tips for folk, altså trenings, altså noen som har lyst til å begynne å trene, eller å studere et bladvokat, altså hva er formelen din? Hvordan lykkes? Hva er selvdisciplin? Selvdisciplin. Rutiner. Du skal lese mye, og du skal forstå det du leser. Du kommer ikke gjennom jusstudiet med bare sånn skippertak i ny og ned. Du må sette deg ned hver dag og jobbe. Og så må du vite hva som kreves av deg. Ja. Hva skal du måles i? Hva er det du må kunne? Det er ikke bare å sitte og lese, du må følge med på det, så må du få med deg poengene. Mm. Så må du løse eksamensoppgaver. Det kan være lurt hvis du kjøper eksamenshefter over gamle eksamensoppgaver. Ja. Løse de.
Det er mange sånne bøker om hvordan prestere på eksamen, og man har veileder og sånne ting, men det viktigste er at du har forberedt på å sette rutinene, stå opp til en bestemt tid, jobbe bestemt antall timer, så ikke slutter når du blir kjedelig. Det er ikke noe du bare kan lese og sånn, nei, nå blir kjedelig, tar jeg resten i morgen. Ja. Det er mange som har en sånn, jeg fikk inntrykk av det, at det var mange studenter som hadde en holdning til at eksamen er så langt frem i tid, så man har liksom et hav av tid, men når du da plutselig har gått et par måneder, så ligger du på etterskudd, så da begynner du å liksom se over hvor mye jobb du faktisk må gjennom, da. Så skjønner du at, oi, nå må jeg liksom jobbe 12 timers dager hvis jeg skal ta igjen for all den halvhjertet innsatsen som har blitt gjort så langt. Det går ikke. Du må jobbe jevnt og trutt. Mm. Og det sånn er i arbeidslivet, og du kan ikke bare møte opp og gå fra arbeidsplassen når du føler for deg. Det er sjelden. Så sette gode rutiner. Ja, og sånn er det med trening også. Du må ha rutiner. Du kan ikke bare slenge innom gymmet når du føler for å tro at det skal bli resultater ut av det. Sånn er det jo all idrett. Du må, rutiner med mat, rutiner med trening. Man har faste treningstider, enten du spiller fotball eller om du driver med individuell idrett, så er det liksom ingen som måtte sette det for deg. Da må du ha selvdisciplin. Men den selvdisciplin, er det noe som har kommet i natt eller for deg, eller gjør du aktive ting for å holde den sharpen, ja, de rutinene? Både og. Ja. Jeg tror ikke jeg er litt sånn, har litt sånn fandevoldsk stahet i meg. Ja. Og jeg er glad, jeg liker rutiner. Rutiner gjør at du blir effektiv. Når du blir kluss i rutinene, så føler jeg at jeg får ikke gjort noen ting. Nei. Og det irriterer meg. Jeg blir stresset av at ting ikke blir gjort. Ja. Og da blir jeg sånn frustrert og rastløs. For jeg liksom liker å få gjort ting. Ja. Og da må du ha rutiner. Rutiner er på en måte et verktøy du bruker for å optimalisere og effektivisere din egen innsats. Mm. Så det å lære seg å innarbeide gode rutiner er viktig. Vi hører folk som sier at rutiner gir frihet. Ja, det gjør jo for så vidt det. Ja. Altså hvis du frarøver deg friheten i den tiden du skal ha rutinen din, så har du faktisk fri når du har fri, ja, uten å sitte med dårlig samvittighet eller føle at du skulle gjort det. Eller. Det kan du si. Det er en del av det å være voksen er å ha rutiner. Mm. Du er ikke voksen før du har lært deg å sette pris på rutiner. Nei. Og det må du hvis du skal prestere, enten er det idrett eller er i jobb eller andre måter. Så må du ha kalendere. Kalendere. Outlook har en fin kalenderfunksjon med en sånn varsel og sånn. Da kan du legge inn ting. Så kan du få varsler, og så kan du sitte og følge med på hva jeg skal gjøre i dag. Så gjennomfører du det. Så kan du legge opp uka di. Er det sånn at ved oppstart, altså når du starter, at du går gjennom kalenderen, og så tenker du gjennom prosessen, nå skal jeg bli ferdig med den saken, så skal jeg på treninga, skal jeg ha de måltider, og tenker du gjennom dagen før den skjer? Ja, jeg gjør ofte det. Ja. Jeg sitter liksom og forbereder deg i morgen, så skal jeg gjøre de og de store oppgavene. Jeg vet at etter det så kommer jeg til å være sliten. Hvilke små oppgaver er det jeg kan fylle inn med da? Ja. Så passer jeg på at da blir det så mye stort, så mye lite, så mye, altså fakturering er kjedelig, men det kan være greit også å sette, liksom, jobbe med å sende ut fakturaer den siste timen. Da. Ja. For det er i hvert fall ikke sånn arbeid som krever veldig mye kognitivt. Det er sånn kjedelig rutinarbeid. Ja. Hvis du sitter og jobber med en tungt prosessskriv, da, eller noe annet, da, sitter og forberedt en sak, da, jobber med et innledningsforedrag, så er du sliten i hodet, så tenker du at ok, men det er fortsatt halvannen time til jeg skal gå fra jobb. Da kan jeg sitte med noen sånne rutinepreget greier, ja, som nesten kan sammenlignes med å legge ansjos i en hermetikkboks, ikke sant? Ja, ja. Så ha på en podcast, og så bare sitter du og gjør det til du er ferdig, men da har du i hvert fall jobbet med noe konstruktivt hele tiden. Ja. Om det da liksom er noe som er veldig krevende og slitsomt i en periode, og så kanskje har du bare sittet og svart ut e-poster og gjort noe sånn mer rutinepreget mot slutten, da. Mm. Men i hvert fall ikke ha den der at du jobber med noe som er slitsomt, og så resten av dagen så blir det kaffepause og røykepause for de som driver med det. Og ja. Du må liksom klare å jobbe selv om du er sliten. Ja. Men da kan du jobbe med noe annet som ikke er like slitsomt. Ok, så vekt opp litt. Liksom, altså du, at du ikke legger 10 tunge oppgaver på samme dag, men at du tar litt, 2 tunge, 1 lett, 2 tunge. Sånn er det med trening også, ikke sant? Du trener kanskje, du trener tung markløft først, og så, greit, men da kjører du baksida lår etterpå da. Ja. Det er ikke like tungt, men det er viktig det også. Og så kjører du kanskje noe grep etter det da. Ja. Du står i 2,5 timer og bare kjører blytung markløft. Nei, nei. Men du gjør det også. Ja. Og så gjør du andre ting. Ja. Sånn støtteøvelser for å fikse på detaljene. Kult. Så det er litt sånn malt. Det skal være en sånn balanse mellom Du nevnte på at du på, som du sitter og fakturerer, og så anksjon i boks, og så lytter på podcaster. Og det blir jo mer og mer, altså podcast har jo blitt sånn, det jeg kaller brain candy, du kan bli underholdt litt, og så kan du lære noe nytt samtidig. Ja, ja. Men
Så det er jo litt av grunnen til at podcastet tror jeg drar såpass av gårde som det har gjort. Men hvilken er det, hvilken caster er det du henger på? Altså, er det noen... Jeg må begynne å høre på din nå da. Ja, det er jo koselig da. Men hvem er det du har følt? Nei, det er litt forskjellig. Jeg liker den der Tid er penger med Peter Warren. Ok, den har jeg ikke prøvd. Det er en sånn finanspodcast, men han, Peter Warren, er litt artig. Han har noen sånne litt artige kommentarer og noen digresjoner og historier fra sitt eget liv. Ja, så blir det litt candy og ja, candy og litt lærdom. Sånn. Og så har du den der Aksjesladder, det er en fin podcast med noen sånne investorer som sitter og fleiper og tuller litt og mye seriøst, men også litt sånn selvironi og hvilke smeller de selv har gått på den siste uka og sånne ting. Ja. Den er fin. Så liker jeg å høre på... Er litt sånn true crime, kan være all right. Ja, kult. Har du sånne amerikansk fotballpodcaster som jeg hører litt på? Litt sånne ting. Så kan du ha sånne nyhetspodcaster. NRK har jo noe sånne, ikke sant? Alt fra nyheter og finansavisen og podcast, sånne ting, synes jeg er ordentlig å høre på. Så det er mye faglitteratur da i ja, kasten nå? Ja, men... du har jo en del justpodcaster også. Ja. Det går også an å høre på. Mm. For all del, men ofte så retter jo det seg til kundene, altså til lekfolk, ikke sant? Mm. Og det er jo fornuftig, men da er det jo som grense for, det er ikke alt det som er like matnyttig for oss som allerede jobber med det. Mm. Men det kan være mye interessant. Dommerpodden er en interessant podcast, det er jo gjerne folk som jobber som dommere som forteller om ulike, det kan være for advokater, kan det være. Ja, ja, ja. Så det er utrolig mye podcaster der ute. Det er voldsomt, det kommer veldig mye bra innhold. Altså. Så nå har du for eksempel, i går da, så hørte jeg på en podcast med, for det var en sånn fangeutveksling mellom USA og Russland. Oi. Og skal Russland være veldig interessert til å få tilbake han der Viktor Bot. Ok. Og det er en sånn der våpenhandler. Det var en film som kom ut for noen år siden som heter Lord of War med Nicolas Cage. Ja, det er en jævlig fet film. Den var, ja, og den var bygd på han, Viktor Bot. Det er det, ja. Så tenkte jeg pokker at det var han der som Nicolas Cage spilte. Og da var det sånn, faen, han må jo være på noen True Crime podcast. Da bare søkte jeg opp, og så fant jeg. Jeg har aldri hørt på den før, men tenkte jeg, nå skal jeg høre litt, friske opp litt om han. Han som kjøpte masse sånne fraktefly da Sovjetunionen kollapsa, så kjøpte han bare noen fraktefly, og så fant ut at det er veldig mye folk i det gamle sovjetiske militæret som ikke får betalt lønn. Her holder vi. Yes, og de sitter på mye AK-47 og alt mulig rart, og så kjøpte den bare stjal utstyr og solgte det til han, og han solgte det videre igjen til... Så russere vil ha han ikke for å slippe den fri, for å si det sånn? Nei, det aner jeg ikke hva de skal med. Nei. Det får du spørre dem om. Men ja. Han er jo en apropos entreprenør. Det var, det var grunneren sin, tenker jeg. Det er noen sånne helt syke historier, altså, med noen, noen karer som har gjort det mest. Plutselig han forsynt halve Afrika med sovjetiske våpen og sikkert tjent milliarder på det der. Så til Farc-geriljaen, og så til slutt så ble han tatt av. Kjørte bare lastefly og slapp en helikopterdropp med, eller sånn flydropp med bomber og granater, bokstavlig talt. Helt vilt. Så han var, du kallte han den, The Merchant of Death. Fy faen. Han er den som du kaller navn på han. Det er kanskje ikke det. Ja, fargerik figur, men det var liksom, jeg tenkte liksom, russeren, hva skal de med han nå egentlig? Ja. Men jeg var plutselig veldig interessert i å få han ut da. Ja. Så da tenkte jeg, ja, men da hører jeg en podcast, det er sikkert noen podcaster på han, tenkte jeg. Da søkte jeg det bare. Ja, da fant jeg et par stykker. Nei, jævlig, altså, ja, jeg blir fascinert, for det er også så mye folk som sitter på mye, kul informasjon og lærdom, som du egentlig ikke får helt i lærebøkene, eller altså, i pensum mellom de der avisene. Så du har mulighet til å dykke. Så den der tåkeprat, det er også mye sånne... Ja, det er kanskje overkansert for min del, men det er en del sånn interessant også, med sånne rare, snåle figurer som du aldri har hørt om. Ja. Så der, plutselig så var det en fyr som hadde reist fra, han var en sånn ungarsk, det var adelsmann, som hadde funnet ut at han skulle reise til Mongolia, og så bare samle en sånn privat hær. Så klart. Og starte en sånn privat krig mot Russland på 1900-tallet, starten med det. En helt vanvittig, bizarr type. Så hvis jeg tenker at grunnen til at dette ikke står om i de historiebøkene er at han fikk ikke stor nok påvirkning på historien. Nei. Men det er en sånn der, helt sånn crazy historie. Så jeg satt og hørte på den podcasten på Tåkeblad, så tenkte jeg, hvorfor har ingen fortalt meg om denne mannen før? Ja, helt sjukt. Dette er den mest absurde mannen jeg noen gang har gjort i hele mitt liv. Så den gærneste er ikke sånn at denne. Nei, ikke sant? I alle dager. Og så, for han var liksom, det ble nok dreis på det til at du liksom satt og tenkte, er dette mulig? Ja, ja, ja. Men samtidig så fikk det liksom ikke noe betydning for verdenshistorien likevel, men det var liksom, han har en del sånne historier, altså mye sånne rare sekter og ordner og folk som har... Det er jo dritspennende å høre på, da. For meg, jeg har jo studert et år med psykologi også, for jeg ble tidlig ferdig med masteren, så ville jeg gjerne beholde studentlærerheten. Så jeg meldte meg opp, og så tenkte jeg kan liksom gå og ta eksamen. Så jeg synes det er, psykologi er spennende, og det er utrolig spennende. Utrolig mye snodige og interessante mennesker som du aldri hører om. Mm.
Men når du har sånne nisjepodcaster, da, så kan du plutselig bli presentert for historier som du ellers aldri ville hørt om, men som fortjener å bli fortalt, og som har høy underholdningsverdi. Du får mye sånne sære fun facts. Det er kult. Det er en sånn tåkeprat, har en del sånne ting som du ikke hører ellers. Da. Ja, den skal jeg ta, så, den skal jeg ta så, og søke opp. Rasputin, den gale munken, han jo litt kjent, da, men han blir omtatt av, han har en sånn podcast-serie på. Ja. Også en mildt sagt fargerik figur. Ja, tøft. Ja, da skal jeg gå inn på tåkeprat. Ja, med to A-er. Tåkeprat. Ja. Tøft. Så det er mye bra podcaster ute, så send meg, de som sitter på tips til gode podcaster, så send det til meg på Messenger på Facebook, for eksempel. Kult. Så skal jeg oppdatere. Har du hengt noe særlig hørt om Rogan da? Jeg har hørt noe av det, men det er veldig lange, det er en stund siden sist jeg hørte noe nå. Ja. Men jeg har hørt noe på noe av dem. Han har vært en kjempeinspirasjon for meg da. Jeg synes det har vært jævla mye tøft han har laget. Ja, jeg har hørt en del på han før, men... Men det går sånne perioder? Ja, altså, ja, men det var veldig lange podcaster, liksom 3 timer med en person. Ja. Så blir det sånn, skal jeg forplikte meg til dette? Ja, men sånn jeg ser det på der da, så hvis jeg ser en podd med Rogan, så ser jeg at det er liksom 2,50-3 timer, så vet jeg at det er en god podd. Hvis jeg ser at det er en time... Så har det ikke vært interessant. Da har han måttet runde av, ikke sant? Ja, da har ikke praten gått. Så jeg plukker alltid dem som har lengst sendetid. Ja, det var smart. Ja. Ja, for da vet jeg at da har det vært utvekslet masse meninger. Ja, gjelder det her også? Ja, det, altså til en viss grad. Og så kommer jeg litt an på hva han prater om. Og så noen ganger kan det være et tema som er... Da skal jeg se på det når den sånn, kommer. Litt sånn alt, at det ikke er så... Altså, at det er et veldig snevert tema. Mm. Og da kan det fort bli liksom 40-50-60 minutter. Men hvis den på en måte er liksom litt ut og flekker ellers, så bikker det timen og ellers er to. Liksom. Så må jeg sjekke da, når den podcasten her kommer ut, den episoden her kommer ut. Ja, jeg tipper... Så må jeg gå inn og se da, om jeg har vært interessant eller ikke. Ja, ikke sant? Om det er to eller om det er en. Jeg tipper vi er på halvannen-to timer ja, nå. Ja, det er, men ja. Da er det stjerne i margen. Uten at jeg vet. Jeg kan se på... Jeg vet ikke når vi begynte, eller? Ja, det er det, vet du. Jeg husker ikke helt når vi begynte. Ja, 20:05 nå. Ja, klart. Da er vi nok i området der. Ja, da får jeg bare se. Da, jeg sett, liksom, hvem er de mest interessante personene, basert på hvor lenge de har fått lov til å sitte på dette? Sant? Så jeg arrangerer meg selv. Ja, ja men det er ofte så kan du bare sklir og ting ut, og så bare drar du i en eller annen retning. Ja, ja. Så derfor så ser jeg har jo aldri noe notis. Nei, jeg har ikke fått beskjed om hva du skal spørre om på forhånd, så jeg bare skjønte tenkte ikke på det før vi gikk sammen opp fra toget stedet. Nei, så jeg bare, nei, samtale med møte folk. Alle har jo en kul historie. Og på en måte sitt perspektiv, sitt syn på liksom, og hvis den er villig til å lytte på det, så er det jævlig interessant. Jeg har jo vært på podcast en gang tidligere, og da var det også sånn at vi bare liksom hadde noe, dette er liksom temaene vi prater om, og så bare stiller vi spørsmål, så går det som det går. Ja. Når du hører politikere og andre som er, liksom lever av å avgi intervjuer, når de blir intervjuet, ja. Det er jo gør kjedelig da. Ja, det blir det. Også. Det er jo stivt, og de skal ha spørsmålet på forhånd, og det er jo bare... det er ikke mye løs og ledig samtale når en journalist fra NRK stiller spørsmål til Støre, altså. Det er veldig størselig, og det som er greit, la oss si hvis du skulle på en måte hatt en podd eller intervju med meg da, og så har du liksom sånn, ok, du skal ha den, og så har du en liste foran, sier at du har 7-8-10 spørsmål etter at du skal gjennom. Så på en eller annen, i hvert fall jeg da, som er litt lavpamma, så på et eller annet vis så har jeg da en kjørerute, og da i det du svarer på en ting, så noen ganger så gir du meg et halmstrå, så hva, det lurte jeg litt på, altså etter, om det er drakt eller hva det er snakk om, så drar det litt av gårde, men hvis jeg hadde hatt spørsmålene klare, så glemmer du å stille spørsmålene som er relevant til. Sånn er det jo litt, det merker jeg også når vi eksaminerer vittner i retten, ikke sant? Så er det veldig vanlig for unge advokater og advokatfullmekter når de går i retten, som har forberedt veldig mange detaljerte spørsmål til vittne. Mm. Og så svarer ikke vittne helt det du har tenkt på spørsmål 1, og da forkludrer det for det spørsmål 2 som da plutselig blir, og så blir alt helt kaos. Ja. Ellers så blir det sånn at du bare har et sånt ja-nei-skjema hvor du liksom nesten bare fyller inn. Mens det man etter hvert lærer seg da, som prosedyradvokat, er at du stiller opp temaer. Ja. Du har noe feil med grunnmuren, så har du grunnmuren, og så har du kanskje et par konkrete spørsmål. Mm. Og så ellers er det bare prat om grunnmuren, og taket, og rotter og sånne ting. Mm. Og så følger du med, hvis det er du som skal ut som nummer 2, hvis du skal krysseksaminere, så sitter du bare og noterer. Vittnet sa det og det, eller noterer. Og så ditt spørsmål, dette lurer jeg på. Du sa, her svarte du sånn og sånn og sånn. Mm.
Og da var et eller annet der jeg tok tak i, som jeg stusset over. Mm. Og da vet jeg, men da noterer jeg det. Mm. Eller så sitter jeg og lytter og noterer det som er spesielt viktig. Og ellers så har jeg temaer. Men klarer du å lytte samtidig som noterer? Ja, men det er derfor du bare skal notere det du faktisk har tenkt å spørre mer om. Ja. Om. Ja. Du trenger ikke å notere alt det vittnet sier nødvendigvis. Nei, for hvis jeg skulle, men klart nå igjen, nå er jeg litt lav på han da. Men hvis jeg skulle notert da, under det her nå, så er det litt sånn tennis at da stenge ørene mine, ja. Så får jeg egentlig ikke... Altså, jeg hører du sier det, men jeg skjønner det kanskje ikke, eller jeg får ikke innholdet da. Hvis det er mitt vittne, hvis jeg som har kalt det en vittne, så vet jeg hva jeg vil ha ut av vittnet. Ja. Og da er det jo jævla stille jeg de spørsmålene. Mm. Og da gjerne, du prater med vittnet på forhånd, du vet liksom, ok, du er her fordi du er takstmann, og vi har fått inn en sakkyndig rapport fra deg. Mm. Ofte det kan det være at du står på en befaring, og så, ok, fortell hva som er feil her, sånn og sånn. Mm. Jeg oppfatter da at problemet er sånn og sånn og sånn. Mm. Er det riktig oppfattet? Ok, greit, så er det bekreftet. Mm. Da stiller jeg de spørsmålene jeg vil. Mm. Og så får jeg forhåpentligvis de svarene jeg ønsker. Ja. Og hvis vittnet da forklarer seg på en dårligere måte enn du hadde forventet, så kanskje jeg omformerer eller stiller oppfølgingsspørsmål og påser at jeg får følgende poenget. Det er ikke alltid at folk er like flinke til å forklare seg foran en dommer som det er når du prater med dem på telefon. Ikke sant. Men da er det jeg som måtte styre, for da vet jeg liksom hvor jeg vil hen. Ja. Men når det er motpartens vittne, da, så blir det jo vanskeligere. Så da må du sitte og lytte. Ja. Hva er det motpartens advokat vil med dette? Det er jo sagt ifra hvorfor. Det kan være en nabo som skal fortelle et eller annet om et rotteproblem. Som er, ja. Hva som helst, du aner ikke nødvendigvis. Ofte så du kan jo ringe vittner og spørre på forhånd, og det bør du gjøre, men det er ikke alltid de tar telefonen eller vil prate. Ja. Så da er det å sitte og lytte da. Og så det er ikke alltid du har oppfølgingsspørsmål heller, men noen ganger så har du det, og det er liksom du sier at da må det være noe å ta tak i. Noen ganger så oppfatter jeg at jeg stiller det oppfølgingsspørsmålet, og så kommer det enda mer. Ja, men dette var interessant, nå er det liksom som en strikkegrense hvor det er en løs tråd, så når jeg begynner å dra i den tråden, så bare revner det mer og mer og mer. Ja, deilig følelse. Og da er det sånn, dette hadde ikke jeg planlagt på forhånd, men jo mer jeg graver, jo mer, liksom, jo mer som velter ut av munnen på dette vittnet, som motparten er innkalt, jo bedre blir det. Ja. Og da er det bare fortsatt å grave og grave og grave og grave, og helt til ikke er mer å finne. Ja. Og at du da hadde en opprinnelig plan om å stille masse irrelevante spørsmål, eller spørsmål som kan vise seg da, å være irrelevante om noe annet, ja, men legg nå det bort da. Ja. Det er liksom hvis du går med sånn metalldetektor, ja. Så har du et jorde, og så skal du finne en skatt. Og så har du planlagt at du skal gå liksom opp og ned et bestemt mønster, ja. Og så plutselig så begynner du å pipe, og så tenker du, nei, men det er ikke det mønstret her jeg hadde planlagt å gå i, så jeg bare fortsetter å gå, og så jeg blaffer ned hvor det faktisk piper. Du kan jo ikke gjøre det. Når du begynner å få utslag, da må du følge det, følge det sporet. Ja. Og sånn er det jo litt som du sier når du sitter og spør ut et intervjuobjekt, eller hvis jeg sitter i retten og spør ut et vittne, hvis jeg ser at, oi, her kommer det masse prosedyrepoeng, ja, men da følg det sporet da. Ja, da går vi dit, ikke sant? Da går vi jo dit. Ja, ja, ja. Og det er det som gjør at ting blir interessant også. Ja. Så i en podd så er det mer en sånn samtale, på en måte, men forhold til det som er jobben med å lage sånn content marketing, så da kan det være... La oss si at jeg skal inn på kontoret ditt, skal dere ha noen reklamegreier, så skal jeg lage det type innhold, altså folk skal bli litt kjent med dere, ditt og datastyr og stel. Og da kan jeg prate med flere av dine kollegaer, og derom merker jeg da at ofte så kan jeg kanskje bruke 30-40 sekunder, kanskje 60 sekunder av det de prater om, til den filmen, for der traff jeg på neglen. Men da er det samme som du prater på nå, da starter jeg en samtale, og så prater jeg litt rundt det, og så hvis jeg merker at de er litt stive og litt sånn, så prater jeg plutselig med, ja, prater vi noe helt annet, og så sklir jeg litt inn igjen, så blir det rene avhøret, og til slutt så kjenner jeg at der satt den, der fikk jeg det jeg ville ha, ikke sant? Så går jeg til neste, og så noen ganger kan et sånt intervju vare kanskje 20 minutter, der jeg sitter med kamera og sitter og har en samtale med dem, og så bare merker jeg det i ryggbladet, der fikk jeg det jeg trengte, og så går jeg til neste, ikke sant? Det er liksom, det er kanskje det kuleste med jobben min. Med når du føler at du treffer. Ja. Der da, så bare, der sa han det på en sånn perfekt måte. Dette går rett hjemme til potensielle kunder. Det er kult. Altså jeg eksaminerer vittner, mine egne eller andre, så vet jeg liksom hva jeg håper å få ut av vittnet. Noen ganger så får du masse bonuser som du kvistet har kommet av. Dette er jo... Come on! Dette er jo julaften. Dette vittnet her er en herlig løskanon. Og da sitter jeg liksom og noterer, når du da står i prosedyren og skal liksom oppsummere og sammenfatte sakens både faktum og juss for dommeren før vi liksom runder av, og jeg da liksom sier at som vittne A sa, og så liksom har jeg 1, 2, 3, 4, og vittne B, bang, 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 bang.
og advokaten mot meg har hatt hevdret av sånn og sånn, mens, at, mens hans eget vittne har jo sagt bang, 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 så drar jeg frem alle poengene mine. Yes. Og du, selv om du har kanskje bare fått liksom et par tre relativt små ting da, ut av hvert enkelt vittne, når du liksom da begynner å sammenfatte alt det der blir, i en sånn sluttprosedyre, og liksom, liksom kan, det blir spikersuppa det. Ja, det blir ordentlig suppetall. Det, liksom, det her var jo egentlig ganske mye når du legger sammen. Ja. Og når du sier det på den måten, og knytter det på en måte alle disse poengene som du har fått ut av vittnet, knytter det opp mot de poengene som du kan utlede fra dokumentbeviser, og knytter det igjen opp mot rettspraksis som viser at når faktum er sånn, så skal det håndteres på denne måten, yes, ifølge disse 18 lagmannsrettsdommene. Ja, ja. Så måtte bli det puslespillet, de bitene blir til et fint puslespill til slutt. Da. Men sånn som når du skulle beholde studielæret, så tok det et år med psykologi, det må jo ha hjertet veldig mye i det kroppsspråk, måten du snakker til vittner. Altså, du skal jo ikke stille ledende spørsmål, men psykologi er jo helt avgjørende for å få gode forklaringer av folk. At du på en måte, at du ter deg på en måte som gjør at du folk prater fritt med deg. Da. Ja, det var ikke sånn at jeg fikk så mye som jeg har sånn direkte bruk for, men du får jo mer sånn intuitiv forståelse av hvordan huet til folk fungerer, ja, og ikke fungerer. Ja. Han Rakklev, han skrev en bok om vitnepsykologi. Han har vært i mye podcaster, ja, og sånn true crime podcaster. Jeg leste en bok av hans om vitnepsykologi. Det er veldig interessant om hvor dårlig menneskelig hukommelsen fungerer. Ja, ja, ja. Og det er jo et tema som man kan prate veldig mye om, men man skal være litt forsiktig med å... Altså en hukommelse er ikke som en sånn videobånd som du bare kan spole av og spille av. Et menneskesinne tolker ting og setter det sammen til et bilde, som blir en historie. Mm. Så det er klart at din erindring av en bestemt episode, den kan endre seg over tid etter hvert som du blir tilført nye impulser i ettertid. Ny lærdom, forståelse. Ikke sant? Og så ja, plutselig så husker du det her på en helt annen måte enn det du gjorde forrige gang du tenkte på saken. Mm. Så det... Og det er litt interessant, det der. Mm. Men, ja, for det kan oppleve sånn... hvis man kan sammenligne sånn med podd, da. Sånn som vi har jo en lett god tone nå. Altså, det er jo ikke noe passiv fintlig her. Men noen ganger så kan jeg, hvis jeg da, hvis ikke kan godt at du opplever det, men hvis jeg tråkker over da, altså, la oss si altså, at jeg kommer inn på et tema du ikke er så jævla interessert å prate om. Så jeg, altså, hvis ikke jeg da forstår det på tonefallet, stemmen din og kroppen din, at jeg gir meg nå, hvis jeg da tråkker litt for langt, så har jeg ødelagt den podcasten, for da har jeg ødelagt den rytmen mellom oss da. Så det er alltid noe jeg må passe på når jeg er i podd. Altså, hvor er du på komfortzonen din igjen? Hva er ok å prate om? Så begynner jeg kanskje å prate om gamle mora di som døde av, altså et eller annet, og så synes ikke du det er behagelig, og så dytter jeg litt for langt der. Da blir den podcasten 40 minutter. Men jeg opplevde det litt som advokat noen ganger, at når jeg pushet på noe som var et ømt punkt for, så jeg tror motparten har skrevet sin partsforklaring, og så pusher jeg på et eller annet, og så merker jeg at han blir liksom motparten, skjønner jeg at dette var ikke noe behagelig spørsmål å få, og blir liksom, som du sier, litt sånn passiv-aggressiv, litt sånn fintlig, litt stivnelig. Ja. Så vil jo folks normale høflighet og folkeskikk vil jo da gjøre at du som et instinkt trekker deg tilbake. Ja. Men da måtte jeg lære meg opp at nei, du må gjøre det motsatte. Du må på en rolig og høflig måte fortsette å dytte, og dytte, og dytte. Fordi jeg skal jo at motparten synes det er ubehagelig å prate om dette her. Det betyr at jeg er inne på noe. Ikke sant? Eller kan bety det da. Ja, ja, ja. Gitt at jeg ikke, ja, ja, at jeg ikke er uhøflig eller ufint. Ja, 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 ja. Så jeg stiller relevante spørsmål på en høflig og ryddig måte. Mm. Og jeg får liksom fintlighet eller ubehagelig, altså negative vibber tilbake. Ja, ja. Så kan det være at, ok, men dette her synes du ikke noe særlig om der. Da går det den retningen. Ja, når du sier at nei, jeg har aldri vært kjent med noe lekkasje på det våtrommet i badet, og jeg sier at men på dokumentsamlingen side 582, så blar opp der, så ligger en faktura for utbedring av vannskade for 8 år siden. Mm. Og hvis jeg da ser at han liksom blir veldig ubehagelig med det, så er det jo, men det er jo fordi at, oi sant, den hadde jeg helt glemt. Mm. Og da det er ikke gitt at jeg da skal gi meg, du må gjøre det. du må gi deg når du får den reaksjonen, for du skal være si, venn med intervjuobjektet ditt. Ja, ja. Mens jeg, du liksom, da, så du sniffer etter det der traff jeg en nerve. Ja, og da kan jeg sitte og pushe, men jeg må jo ikke sitte og plage motparten, eller plage dette vittnet, det er jo ikke målet. Målet er jo å få noe ut av et poeng, ja, som jeg kan bruke det nå. Ja. Men hvis jeg ikke har fått svar på alle de spørsmålene jeg vil, så kan ikke jeg da slutte å poke i dette her. Nei. Bare fordi at jeg ser at motparten synes dette er ubehagelig.
Men er det sånn da, så la oss si... Så lenge ikke dommeren stopper meg og sier at men, nå har vi fått frem dette poenget, så må jeg da fortsette. Men la oss si at du, at du, at du har dyttet meg opp et hjørne da. Så, er det sånn at du da på en måte i samtalen din at du kanskje du fortsetter å dytte på det ubehagelige, men du, gir meg, du setter også døra litt på gløtt, som gjør at jeg på en måte kan svare det du ønsker å svare, men ikke blir nailet til veggen da, ikke sant? Ja, jeg må, jeg må stille åpne spørsmål da, men ja. Jeg kan jo stille mye oppfølgingsspørsmål. Jeg hadde en sak en gang hvor et, det var en boligselger som, det var veldig mye rart selvfølgelig, og nå husker jeg ikke nøyaktig hva jeg spurte om, men det var en del spørsmål om man kjente til det ene og det andre, og nei, det gjorde den ikke. Og så sier jeg, men da du kjøpte den boligen her, så fikk jo du opplyst at det var feil med pipa, feil med ditt og feil med datt. For vi har jo hentet inn den gamle salgsoppgaven fra da du kjøpte. Yes. Du, men du mener fortsatt at du ikke kjenner til det og det og det. Og da ble jo han veldig sånn anspent og ubehagelig, liksom, ikke hevet stemmen, han ble sånn sint i stemmen. Ja, ja. Og jeg, men det er jo bare, det er jo bare fordi at nå, nå skjønner jeg at nå traff jeg noe her. Ja. Så jeg må jo da bare fortsette, ikke sant? Ja. Og så var det noen vittner da, som han, nei, men det er mange vittner som kunne bekrefte det. Ja, hva heter de da? Ja. Men de er ikke kalt inn her i dag. Nei. Hvorfor er de ikke kalt inn i dag? Hvorfor er de ikke det? Ja, ja. Men hva heter vittnet til? Hva er navnet til vittnet? Ja, men ja, har du noen telefonnummer til det? Kan jeg ringe deg en pause? Ja. Så fortsetter jeg å grave og grave. Jeg har jo, altså, dommeren har jo for lengst skjønt poenget mitt, men dette er jo relevante spørsmål å stille. Ja, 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 ja. Og selv om liksom alle synes det er kjempekleint å høre på, dette er liksom ubehagelig å høre på, du får liksom der trykk av dette er ikke noe, alle synes det er liksom, dette her er ikke noe hyggelig. Nei, nei. Jeg må jo fortsette. Ja. Helt eventuelt dommeren sier at ja, da har vi fått en poeng. Ja. Men det er ikke så ofte de gjør det. Hvis du er, liksom, du er rolig og du er høflig, men, og spørsmålet stille er relevante, så liksom sier jeg at ok, greit, men da noterer jeg meg det. Og så, når det ikke er noe mer å hente der, liksom alle i rommet skjønner at dette er tull, ja. Ja, da kan du gå videre til neste spørsmål. Men da har du et, da har du et vittne, da, ja. Eller en part, som allerede er i en sånn der fintlig innstilling da, ja, når jeg pigget ut det. Ja, ja. Så da blir jo resten av utspørringen deretter. Ja, det blir jo det. Men det vil jo dommere skjønne at grunnen til at dette, denne motparten, eller dette vittnet nå, at både piggene ut og er veldig sånn passiv-aggressiv, det er jo ikke at advokat Møller er en fæl pøbel. Nei, nei. Men at disse spørsmålene her, de er vanskelig å svare på. Kan du nesten spille til din sak hvis på en måte jeg er vittne og du pusher meg, så blir jeg sånn passiv-aggressiv, så faller litt av min seriøsitet for grus også da. Jeg vil jo tro at dommere merker seg det. At, ja, at han der var ikke, han er jo ikke svak, noe særlig godt vittne. Her, nei, dette her synes han ikke var noe særlig. Nei, han har mye å skjule. Ja, det, altså man tolker jo, altså, si, kommunikasjon er jo ikke bare det verbale som kommer ut av munnen din, det er jo også mimikk, det er kroppsspråk. Mm. Ikke sant? Så folk vektlegger jo, og jeg vil jo anta at dommere, i likhet med folk flest, legger vekt på det ja. Også. Så klart. Mm. Nettside, du er på sosiale medier, Facebook, Insta, hvor? Ja, vi er på Facebook. Yes. Vi har en nettside som vi er inne på, advokatmoller.no. Ja. Nå har vi fått opp Twitter, jeg tror vi har hatt et innlegg på Twitter. Kult. Så vidt fått opp. Ja. Men jeg har ikke hatt tid til før nå. Jeg tror ikke vi har vel, Instagram er vel ikke på. Nei. Det er mulig at vi skal få opp noen konto der også. Men, det blir mye å holde styr i. Ja, det er litt det. Så, ja. Men Facebook og nettside, det er, liksom, tenker jeg, det er viktig. Og så kan det være greit å slenge ut artikler som vi legger ut og sånt på Twitter også. Så ja. At det kommer opp i tweeten til folk, for de som driver med det. Ja. Så det er, men vi har vel ikke noen planer om noe Snapchat og TikTok og gudene vet. Det får være måte på. Ja, ja det, blir, altså, det blir mye å følge. Så jeg har jo noen kanaler jeg sliter med å følge opp. Ja, det blir etter hvert mye. Ja. Og da blir det jævlig usexy hvis jeg ikke følger opp. Da kan dere la være her liksom. Ja, jeg ser den. Jeg ser den. Neida, men vi prøver å ta oss litt i nakken nå, så litt sånn skippertak på å få opp mer artikler og få ut mer stoff på media. Kult. Vi har mye på hjertet, vi. Da skal jeg i hvert fall følge dere. Ja, kjempefint også. Også sånn avslutningsvis så har jeg litt sånn egen reklam, holdt jeg på å si. Vi har begynt et sånn type prosjekt med at jeg lager familiepodcaster. Oh, ja. Så jeg vil si at altså, hvis du da vil ha historien til faren din, oh, ja. så kan da folk sende inn da bestefar, mor, altså hvem nå er, og så kjører jeg da en sånn 2-3 timers podcast, der vi går gjennom livet, synet, oppveksten, og så rett og slett slektstreet, og hvordan de eldre i familien husker det da. Og det begynte egentlig med, det var en legevenn som ville ha det på foreldrene sine,
Og så vet jeg en yngste datteren min som heter Gina. Vi har da oldmor og vi, oldmor Gina. Hun lurer så mye på oldmor Gina. Og ja. Hvordan var hun, og hva spiste hun og ditt. Så tenkte jeg, faen, hvorfor har jeg ikke? Altså, hvorfor hadde vi ikke et bondeopptag der hun satt og fortalte om livet sitt? Og så kan barnebarna, oldebarna få lov til å sitte og høre på det der. For det er noe som vi glemmer. Altså, det eneste vi ikke lærer av historien er ofte historien. Og vi har jo veldig mye historie i familie generelt. Da. Så det er et produkt som vi selger her på Nordpodden. Det er bare å ta kontakt. Så hvis du da på en måte har et familiemedlem, du ønsker da å ha liksom der jeg går i dybden og kjøre opplegg. Det blir jo ikke da postet hvis ikke det er noe. Men det blir en privat odeleie. Det er egentlig fett. Så jeg skal ha det på mora mi også. Og så er det litt kult sånn med jentene mine. Så da er det bestemor, og så kanskje dem får noen barn senere. Hvem var oldemor? Før jeg tror det, så har hun plutselig tre timer der tippoldemor forteller om hvordan det var. Tenk hvor fett da. Altså oldemor Gina, hun levde jo under den store krigen, altså 1914-1918, første verdenskrig. Hun levde under annen verdenskrig. Altså, det har blitt så borte så mye historie som jeg hatt over kaffekoppen. Og greia er jo på en måte at hvis du sitter og prater med faren din, Så blir den historien, hvis jeg har en podcast med min mor, da, så har vi en historie, vi har jo vann under brua sammen, så hun prater annerledes til meg enn om du skulle sitte i 2-3 timer og spørt henne ut, hvordan var det egentlig når hun fikk første barn? Altså, hun svarer annerledes da. Og da kan vi kanskje få noen sånne gullnuggets da. Så jøss, var det sånn man tenkte? Jeg prøver å avbryte deg, men du snakket litt om podcaster, og apropos det du sier nå, så har du har en podd som er veldig kul, som heter Henrettelsespodden. Ja, jeg har sett den på lista, men jeg har ikke hørt den. Nei, men den bør du høre. Nå tror jeg den har blitt sånn betalingsgreie. Det er en bok også. Ja. Den leste jeg først, og det er fantastisk. Den handler om alle de som har blitt henrettet i Norge fra 1700-tallet til etter de sluttet med henrettelser. Og der prater de veldig mye om samfunnet rundt som disse krapillene som ble henrettet levde i. Og du lærer så utrolig mye om hvordan det var å vokse opp og bo i Norge på 1700-tallet, 1800-tallet. Yes. Det er litt sexy. Om måte bakgrunnen for hvordan folk hadde det. Ja. Og hvordan folk... Det er ikke sånn at han unnskylder de som begår handlinger som gjør at det er jo drap. Han setter de litt sånn i en kontekst. Men tenkte jeg bare nå, hvis du kunne hørt en podcast med tippoldefaren din nå. Ikke oldefaren, men tippoldefaren din. Som satt ned i 3 timer og fortalte om barndommen, hvordan faren hans var, onkel og tanter, hva de spiste, rutiner. Det blir jo bare mer og mer spennende for hver generasjon, ikke sant? Det gjør det. Men vi glemmer jo nå at generasjonen våres vil være veldig spennende. Fordi vi tenker at hva som er spennende med dette her, liksom, jeg er født i 1982. Ja, greit nok. Jeg vokste opp. Vi hadde ikke internett før jeg var 14, men hvor interessant er det? Da kan jeg tenke at for våre oldebarn så er det helt utenkelig å ikke ha internett. Vi hadde ikke mobiltelefon før vi var tenne. Altså, hvordan var det? Så i år 2070 så ville da være slektstreet ditt, ville finne av den podcasten her vanvittig interessant. Biler med bensinmotor. Ikke sant? Hva er det? Det var i alle dager. Det blir som om vi skulle fly rundt med en damplokomotiv. For oss da, ikke sant? Men tror du ikke det er et litt fett konsept? Jeg tror det, jeg digger det. Ja. Jeg synes det er et kjempekult konsept. Ja. Det er at ingen har tenkt på det før. Det egentlig, ja, og så var det for så vidt navnet ditt som ringte meg, og så bare tenkte, faen det er sånn. Og så liksom, yngste datteren min, vi drev på kirkegården hele tiden, så vi stille ordnet for tippoldemor Gina da, ikke sant? Ja. Og så har jeg samme navn, og så drev jeg å stille spørsmål hele tiden, så klarer ikke jeg å svare ordentlig. Ja, for jeg husker det jeg gjorde, altså, når jeg var litt her. Det var veldig spennende å liksom, se på bilder av... Ja. For jeg er jo min oldefar, heter han Andreas Møller. Ja. Og han var sjømann og bryter. Oh. Så vi har noen bilder av at han står i sånn brytedrakt, sånn stolt med noen medaljer og greier. Så jeg har liksom spurt og gravd ut mye. Kokos hadde ikke vært hvis du hadde 3 timer med din tippoldefar som satt og pratet om livet. Styrmann på skip og sikkert og han trente og spiste. Og, ja, sånn ting. Han seilet jorda rundt, ikke sant, hva han har opplevd. Han sikkert opplevd kjempemasse. Ja. Så nei, jeg synes det er kult. Jeg tror de fleste synes det er kult å lære om sin egen familie. Ja, det er derfor folk driver med slektstreet og sånt. Ikke sant? Det er jo det er en grunn til det. Man vil vite, så dette med biologi og blodsbånd og sånne ting er veldig viktig for folk. Det er en grunn til det, altså. Og det er jo idiotisk at vi ikke er flinkere og sikrere nå, for hvor enkelt er det ikke å ta opp en ting? Vi smelter på kamera og mikrofon. Altså, det er nå i dag, jeg skjønner det når du hadde båndopptagere og det var vanskeligere. Nå har vi null unnskyldninger. Ja. Nå må vi bare få det gjort. Du, utrolig fett å få hilse på deg. Også, ja, hvis det skjer et eller annet som er litt sånn drama og styr og stell som du ønsker å dele, så bare ta kontakt. Ja. Så er døra alltid opp her.
Ja, så skjer noe podcast-vennlig, så skal jeg passe bare på å holde oppdatert, så får du følge med på siden hvis du ser noe som du tenker at dette her, ja. Dette kult, dette ja. Har jeg lyst til å podde om. Vi er jo kompiser på Facebook nå, så jeg ser om du deler linker og sånt, så, men jeg skal gå inn og følge. Ja, du gjør det. Skal jeg gå inn og følge advokatsiden din, så klart. Kjempebra. Så, men det er litt kult, da. Du passer jo ikke inn I den kakeformen sånn helt by default Nei. Med å være diger, sterk gubbe og samtidig stå rett nå. Det litt kult. Kontraster tøft. Det litt, folk synes det moro. Folk synes det moro med folk som ikke helt A4-bestandet. Jeg tenkte over det, når du ser et maleri, vet du, det, hadde ikke hatt kontraster. Hadde ikke hatt kontraster med svart og hvitt, så hadde ikke maleri vært interessant. Nei, det er det som skaper et bilde. Kontraster. Exakt. Konge, takker og boker. Jo, bare hyggelig.